God formiddag alle sammen, og hjertelig velkommen hit til Møteplass Folkehelse. Veldig godt å se dere, og spesielt velkommen til KS og Helse- og omsorgsdepartementet, som samarbeidspartnere for arrangementet i dag. Mitt navn Stian Slotterøy Jonsen, og jeg generalsekretær i Frivillighet Norge. Og dette det fjerde året vi arrangerer Møteplass for folkehelse. Og formålet det jo å styrke folkehelsa gjennom å styrke samarbeidet mellom kommunesektoren og frivillig sektor. Tusen takk også for at dere har kommet med veldig mange gode spørsmål i forbindelse med påmeldingen til i dag. Alle spørsmålene har blitt lest, de har blitt videreformidlet til innledere, og de mange kommer til å bli besvart i løpet av dagen i dag. Så vil jeg bare også oppfordre dere til å bruke sosiale medier både under og etter konferansen i dag. Da kan man bruke hashtag frivillig innsats, og vi fra Frivillighet Norge kommer til å delta i diskusjonen på sosiale medier. Så vil jeg også nevne at alt i dag blir streamet, så selv om vi befinner oss på sentralen i Oslo, så det mulig å følge med uansett hvor man skulle være i verden. Det jo fantastisk at vi har den muligheten. Og man kan også da se i etterkant, hvis det var noe man gikk glipp av i dag, få det med seg likevel. Og den siste praktiske opplysningen at vi har en fotograf som heter Birgitte, som går rundt med et kamera. Hun kommer til å ta bilder, og hvis det noen som ikke vil være med på bilder, så det bare å gi beskjed til Birgitte, så ordner hun det. Det var litt praktisk. Nå skal vi starte dagen i dag med en liten filmpremiere. Og det en film som laget av knyttet opp til nettsiden vår frivillig.no. Og vi skal få se eksempel på en organisasjon som har brukt frivillig.no til å rekruttere frivillige. Hva søren svarer man på fint at jeg dør i kveld? Vi i Ung Hjelp en anonym chatvenn du kan komme til når du har det vanskelig. Det kommer inn ungdommer og snakker om alt fra inngrodde tånegl til at jeg har feilet i et selvmordsforsøk. Jeg kan bruke det vonde jeg har vært igjennom og hjelpe noen andre. Nå vil jeg løpe til deg og klemme deg. Du skal vite at du noe veldig fint for andre. Jeg så heldig som fikk snakke med akkurat deg når jeg trengte det som mest. Nå smiler jeg første gang flere dager. Åh nei, da begynner jeg å grine. Når du ser noen som kliss lik deg, hvordan du var når du var ung, og noen klarer å hjelpe deg da, til at de kan smile, det gode følelser. Ja. Denne filmen en del av en serie med filmer som vi kommer til å publisere som under vignetten «Ett minutt snillhet». Og det også en del av en kampanje for å styrke fellesskap og sosial støtte som finansiert fra Helse- og omsorgsdepartementet. Unghjelp altså en organisasjon som tilbyr chattehjelp til ungdom med behov. Og det frivillige ungdommer med egne erfaringer som gir hjelpen. Og etter at de la ut et oppdrag på frivillig.no, så fikk de 15 frivillige, nye frivillige som meldte seg, som ønsket å bruke sin erfaring til å hjelpe andre ungdommer. De opplevde også en økt pågang av unge som trengte hjelp. Og i Frivillighet Norge så vet vi at frivillighet kan være livsviktig. Den kan være livsviktig i form av alle de lokale aktivitetene, sånn som chattevennene, som frivillige organisasjoner gjennomfører. Mange målrettede tiltak retter seg mot ulike sårbare grupper, sårbare mennesker, om de unge, om de økonomisk vanskeligstilt, om de eldre eller syke.
så finns det väldigt många tiltak som är på den måten rettet mot att behandle de och att de kan få en bättre vardag. Men frivillighet kan också vara livsviktig på en annan måte. För den är också livsviktig för alla vi som är med och organiserar aktiviteterna och bidrar in. Det fällskapet, möjligheten till att vara med samman med andra betyder något för andra. För gör det man lik allra bäst. Det kan vara akkurat den behandlingen man treng för att bli frisk eller för att hålla sig frisk. Och god hälsa är ju inte bara frånvaro av sjukdom. Det handlar också om att trivas, om att vara aktiv, om att mestra livet. Och på den måten så är frivillighet i sig själv terapi. Så det att vara med i ett fällskap, det att få vara en resurs, det är rätt och slett bra för hälsa. Och jag vet det av egen erfaring, min lidenskap är fotboll, det vet de som känner mig gott. Och det att få komma och vara både att vara publikum på Ullevål när det är kamp, det är verkligen god terapi för mig att få avreagerat på, men också att vara tränare för Koll sitt gutte 08 lag. Selv om det var ganska kallt igår uppe på Sognsvann i snöväret, så var det en otroligt fin upplevelse att se den mestringen av det sociala morsomme som guttene hade på fältet. Så och selv om inte fotboll är för alla, så är det som är så fint att frivilligheten är enormt mangfoldig. Så det finns kor, korps, det finns friluftsliv, kulturvärn, selv politisk aktivisme är bra för hälsa. Och för många så fungerar ju då de här aktiviteterna som en form för förebygging, även om inte det är därför man är med, så har det den effekten. För andra så kan det alltså vara helt nödvändigt att kunna delta på de arenan för att normalisera en eller svanskelig vardag. Och idag så önskar vi att sätta fokus på hur kan vi få ända mer folkhälsa ut av frivilligheten genom att samspela bättre med kommunen. Vi tror att det finns väldigt många möjligheter för att kommuner och frivillighet kan spela varandra god och styrka varandra. Men då måste man bli känd med varandra. Och kommunen har ett särskilt ansvar, men jag vill säga först och främst en särskild möjlighet till att invitera frivilligheten till dialog. Inviter till att komma med förslag och till att lägga till rätta för en aktiv frivillighet i lokalmiljöet. Men också och genom en dialog fortäll vilka utmaningar kommunen ser för lokalmiljöet i framtiden och inviter till att vara med på att lösa de. Och så är ju inte samarbete att en part definierar en uppgave som den andra parten löser. Det man måste få till är att utveckla lösningar i fällskap. Och kanske måste också kommuner och frivillighet vara inställd på att lösningar ser lite annorlunda ut än det man hade tänkt i utgångspunktet. Ta för exempel Unghjälp. Jag tror alla vill vara eniga att de gör en otroligt viktig folkhälsoinsats. Men de uppstod ju inte för att de skulle uppfylla ett punkt i Sandnes kommune sin folkhälsoplan. De växte fram från ungdomarna sitt eget initiativ. Och det måste också vara en del av den tillrättaläggningen som kommunen står för att man lätt kan etablera nya initiativ. När ett nytt stort folkhälsoprogram ska implementeras nu så uppfordrar vi kommuner och frivillighet till att spela på lag. Och vi vill bruka nettopp den anledningen här till att diskutera hur kan vi få till det på en bäst möjlig måte. Och till att bli inspirerat av de duktiga inledare som vi har. Och en av de duktiga personerna som ska hjälpa oss genom dagen, det är Tove Gunnarsen. Tove är generalsekretär i Rådet för psykisk hälsa. Och vi är otroligt glada för att hon ville ställa upp på vardagens konferensier. Och några grunden till det är den unika bakgrunden som du har. Som både en utdannad sykepleier med lång erfaring från specialisthelsetjenesten, men som nu står med bägge benen godt plantade i frivilligheten. Och det är ju lite det att få till det samspillet mellan
mellom helsevesenet også og frivilligheten som er mulig både muligheter og som gir utfordringer i knyttet til folkehelseprogrammet og knyttet til frivillighet som folkehelseaktør. Så Tove, jeg ønsker deg velkommen opp på scenen. Og ordet ditt. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen til å være konferansier i dag. Tusen takk for tilliten. Denne dagen har jeg virkelig gledet meg til, fordi det så meningsfullt å skulle samarbeide med frivilligheten i Norge. Det aller viktigste, det å bry seg. Og det ikke bare noe vi føler, men det noe vi vet. Forskningen viser at det fem hverdagslykkeråd som kan bidra til å gi livet mye mer glede, mening og mestring. Det handler om å bygge god psykisk helse. Og de fem rådene, det knytt bånd, vær aktiv, vær oppmerksom, gi og fortsett å lære. Og i dag så kan vi oversette disse rådene til ett ord, og det frivillighet. Ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe en. At det mange positive effekter ved frivillig arbeid, det det ingen tvil om. En ung jente ringte meg i vinter, og hun sa: den dagen jeg meldte meg inn i frivillig arbeid, da reddet jeg mitt eget liv. Vi trenger arenaer i Norge utenom arbeidsplassen. Vi trenger arenaer hvor man kan gjøre meningsfulle aktiviteter. Og det mange som har, eller som har hatt det veldig vanskelig, som setter veldig stor pris på å kunne hjelpe og veilede andre. Og de stabile frivillige. Folkehelsa, den på mange måter både en virkning og en bivirkning av muligheten for engasjement, samhold og innsats. Og i den forbindelse så ønsker jeg at politisk nytale og det jeg kaller god jul-formuleringer oversettes til levende liv, til tilhørighet og trygghet. Men hva skal til? Jo, blant annet kompetanse. Og i dag kan det oversettes med to ord, samarbeid og frivillighet. KS skal sammen med Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet sikre at det blir gjennomført og også evaluert det folkehelseprogrammet som skal gjennomføres i løpet av en 10-årsperiode. Og da det veldig hyggelig å kunne introdusere Anne Gamme, som fagleder i KS, og som skal snakke nettopp om samarbeid mellom kommuner og frivillighet. Vær så god, Anne. Tusen takk for det. Først må jeg spørre om alle kan høre meg godt. Ja, så bra. Det en forutsetning. Og så skal vi se om jeg greier denne her også. Nei. Aha. Da starter vi her. Først må jeg si tusen takk for at du fikk lov å komme. Vi veldig glad for dette samarbeidet vi har med Frivillighet Norge. Det en hel rekke med ulike rammer som ligger til grunn for det samarbeidet. Noe av det kan dere se her avbildet. Vi har samarbeidsavtaler, det har en fritidserklæring. Her det en strategi for frivillig arbeid. Og noe av det som vi skal snakke litt mer om i dag. Vi ser jo også for oss at frivilligheten skal spille en veldig viktig rolle i det folkehelseprogrammet som skal starte opp nå. Så det gleder vi oss til. Så spørsmålet, hvorfor, hva det vi trenger å løse?
Det er sånn at KS har satt det med utenforskap på dagsorden. Vi jobbet med det en lang periode i fjor. Vi hadde det oppe på vårt kommunalpolitiske toppmøte, hvor veldig mange lokalpolitikere fra hele Norge stiller. Og dette, som dere kan se her, vet vi jo er problemstillinger som betyr mye og påvirker psykisk helse. Dette er noe av det vi må bli bedre på å løse, og det er helt opplagt at her spiller også frivillighet en veldig viktig rolle. Som et eksempel på samarbeid, riktig nok da hos ideell sektor, så kan vi også se at det er mange offentlige instanser, blant annet NAV Drammen, som vi ser her, som har samarbeid med blant annet Kirkens Bymisjon. Jeg har bare tatt med ett eksempel, men det finnes jo veldig mange. Og det betyr mye for å også løse ting på nye måter. Så er spørsmålet, hvordan kan vi jobbe bedre sammen? Det krever noe av kommunesektoren. Det krever noe av alle. Vi trenger å tenke nytt om oppgaveløsning. Vi har mange utfordringer fremover i tid som vi trenger å løse. Vi trenger å gå fra sektortenkning til mer helhetlig perspektiv. Og vi trenger et enda mer konkret samarbeid med frivillighet, med sivilsamfunn og med privat sektor, og blant annet sosiale entreprenører enn det vi har i dag. Det krever også noe annet av kommunesektoren. Det krever noe annet når det gjelder ledelse. Og det er en av de tingene som KS har lagt vekt på å jobbe mer med. Vi kan ikke vedta frivillighet, alle dere som sitter her vet det. Vi vet også noe om hva ønsker frivilligheten seg. Og det handler jo om å bli sett og anerkjent. Det handler om å få trygge rammer. Det er også et av de spørsmålene jeg vet at dere har vært veldig opptatt av når dere har sendt inn spørsmål til dette arrangementet. Og vi trenger nær dialog ansikt til ansikt. Det betyr jo også når det gjelder kommunesektoren, at ledelse av organisert frivillige og enkeltfrivillige krever ulik ledelse. Og det er problemstillinger som vi vet at kommunesektoren må ta inn over seg. Så skal jeg snakke litt om det folkehelseprogrammet. Nå vet jeg at noen av dere som er her i dag har hørt om folkehelseprogrammet, og så skal også regjeringens representant si litt mer konkret om det. Men det jeg kan si, det er at for det første så er vi utrolig glad for at vi har fått det i stand. Og vi er veldig takknemlige for at Stortinget og regjering har valgt å gå inn i dette og støtte opprettelsen av et langvarig program. For er det noe som kommunesektoren og frivilligheten har som utfordring sammen, så er det jo det at vi har for mange tiltak som er av kortvarig karakter. Vi setter i gang fantastisk mange flotte prosjekter i dette landet, men vi får ikke alltid de rammene vi trenger til at de kan gå over i varig drift, og at vi kan få sjansen til å evaluere de over lang nok tid før vi starter med noe nytt. Det er en liten utfordring. Er dere enige i det? Ja, nå så jeg mange nikk, det var godt. Og det er derfor vi er glad for å kunne presentere dette folkehelseprogrammet som går over såpass da lang tid som 10 år. Det gir oss en unik mulighet både til å evaluere mange av de flotte tiltakene som allerede er i gang i dag i kommunesektoren, sammen med frivilligheten, sammen med veldig mange aktører, og se hva er det som fungerer best. Hva er det som har mest mulig overføringsverdi til andre? Hva kan vi lære av hverandre? Det er svært betydningsfullt for at vi skal bli enda bedre
på å komme videre når det gjelder psykisk helseproblematikk, som vi vet det er mye av hos barn og unge. Som dere ser her, så er en del av målet at flere skal oppleve god psykisk helse og trivsel. Og finansieringen av programmet, det samles da til ulike tilskuddsordninger til et større og mer langsiktig utviklingsprogram. Og det er disse aktørene her som i hovedsak har ansvaret for gjennomføringen. Så er det sånn da at det er lagt inn noen penger, 46 millioner kroner i 2017. Og siden vi også har en statssekretær her, så kan vi jo bare nevne da at vi håper jo selvfølgelig at vi skal være i stand til å utvide disse rammene noe på sikt. Men vi er veldig glad for at vi har fått det til i første omgang. Det er fylkeskommunene som skal forvalte pengene. Så er det utrolig viktig å si at vi tenker ikke at dette programmet bare skal omfatte altså de tilskuddsmidlene som deles ut. Det er jo rom for å evaluere også flere ting og trekke flere ting inn i dette folkehelseprogrammet. Det er viktig for oss, sånn at vi ikke bare tenker akkurat de midlene her. Men fylkeskommunene skal altså søke om å bli programfylker. Og vi ser for oss at alle fylker skal fases inn i perioden 2017-2019. Vi oppfordrer til et regionalt samarbeid og ønsker oss opprettelsen av et regionalt samarbeidsorgan. Det tror vi kan være en veldig nyttig arena for mange aktører som samles. Og der har jo også frivilligheten en naturlig rolle. Så overføres de midlene til kommunen i sin helhet. Det er også sånn at tilskuddsordningen den skal bidra til utvikling av kunnskapsbaserte lokale tiltak for å fremme barn og unges livskvalitet og psykisk helse og det rusforebyggende arbeidet i kommunene. Og vi ønsker å løfte psykisk helse i folkehelsearbeidet. Det er veldig mange aktører som er aktuelle for samarbeid her. Det står jo nevnt noen her. Vi ser jo også for oss at det kan være flere. Men også her er jo veldig naturlig at frivillig sektor spiller en viktig rolle. Dere av alle kjenner jo veldig godt til frivillighetens betydning. Men jeg har særlig lyst til å understreke det som vi synes er viktig, nemlig sosiale møteplasser. Det vet vi har veldig stor betydning for folks psykiske helse. Vi ser også at frivilligheten spiller en veldig viktig rolle i brobygging når det gjelder relasjoner og samarbeid som er forskjellig fra en selv. Det å utvikle sosiale nettverk vil bety veldig mye. Og sånn sett så er organisasjonene nærmiljøbyggere og byggere av tillit. Så, skal vi se. Oi, her var det mange piler, ja. Veldig mange piler, faktisk. Sånn. Så er det jo da en del ting som vi ser for oss skal være komponenter i dette programmet. Det ene det er at KS har tenkt å bidra med ulike former for kompetansestøtte i form av et læringsnettverk. Alle de andre aktørene, Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet, skal også jobbe med utvikling av kompetansestøtte. Og det jeg er veldig glad for å kunne si, det er at vi samordner oss veldig. Det tror jeg er første gang vi har fått til, eller hva? Det er jo noe som KS ofte pleier å si til staten, og som jeg tror også dere kjenner igjen, det er at staten må samordne seg overfor kommunene, pleier vi å si. Og vi har tenkt at alle skal følge det her, da, sånn at nå samordner vi oss. Og det er bra, da tror jeg det blir lettere for de som faktisk skal jobbe med dette og forholde seg til en ramme i stedet for veldig, veldig mange ulike ting.
Vi ser for oss at vi skal ha en type nettverk i første omgang til de som ikke blir med i disse programfylkene. Og vi ser også for oss at vi skal jobbe med selvfølgelig alle aktører som inne på dette. Vi tenker også å utvikle en, det vi kaller for en ambassadørmodell, som et tilbud til de som ønsker seg mer kunnskap om problemstillinger knyttet til det å jobbe med psykisk helse, forebygging og så videre, sånn at vi har en sånn standardpakke vi kan tilby til kommuner rundt omkring i landet. Og så jo spørsmålet, hva tenker dere? Og nå venter jeg for så vidt ikke noe svar akkurat nå, men hvis det noen som har kommentarer til oss, så kan dere jo bare ta det enten via Frivillighet Norge eller til oss hvis dere ønsker det. Fordi vi veldig interessert i å få til et godt samarbeid og finne gode samarbeidsmodeller i dette programmet. Og med det så tror jeg sier tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha, Anne, for et veldig meningsfullt innlegg. Skal du ha. Neste innleder statssekretær i Helse- og omsorgsdepartementet, Frode Hestnes. Veldig velkommen til deg. Jeg svært spent, og det det sikkert veldig mange andre også her som på hva du skal si til oss. Hjertelig velkommen. Takk, takk. Sånn. Ja, takk for at jeg får lov å komme og fortelle om det arbeidet som har blitt gjort. Dere har fått en liten smakebit på hva folkehelseprogrammet innebærer fra KS. Jeg skal prøve å utbrodere det litt for dere og ta dere gjennom både innhold, litt hvordan det fungerer, og også litt hvordan dette kan ses opp til frivilligheten. Program for folkehelsearbeid i kommunene et utviklingsarbeid som skal bidra til en langsiktig styrkning av kommunenes arbeid med å fremme befolkningens helse og livskvalitet. Hvem var det som snakket om politisk språk i stad? Der var den. Programmet ment for å fremme det lokale forebyggende arbeidet, og tanken at det skal bidra til å integrere psykisk helse som en likeverdig del av det lokale folkehelsearbeidet. Og dette en vridning som ny, men som viktig. Barn og unge en prioritert målgruppe, og det skal legges vekt på å utvikle og spre metoder og tiltak for å styrke barn og ungdoms egne ressurser, deltagelse og aktivitet i lokalsamfunnet og hindre utstøting. Programmet skal legge til rette for samarbeid mellom aktører innenfor blant annet helsetjenesten, skole og barnehage, politi og frivillig sektor. Psykiske plager og lidelser noen av våre største folkehelseutfordringer. Men det har i for liten grad vært søkelys på hva vi kan gjøre for å fremme psykisk helse i befolkningen. Regjeringen har som mål å inkludere psykisk helse som en likeverdig del av folkehelsearbeidet. Flere skal oppleve god psykisk helse og trivsel. Og de sosiale forskjellene i psykisk helse skal reduseres. Program for folkehelsearbeid i kommunene ble omtalt og en oppfølging av stortingsmeldinga om folkehelsemeldinga, stortingsmelding nummer 19, som kom ut i 2015. Så sånn at en undersøkelse fra Riksrevisjonen i 2014 viste at det ganske stor variasjon blant kommunene hvor langt de har kommet til å etablere systematisk folkehelsearbeid. For eksempel oppgir halvparten av kommunene at psykisk sykdom og plager en av de største folkehelseutfordringene, men de vet ikke eller usikre på hvordan de skal møte dem. KS har vært en pådriver for at program for folkehelsearbeid i kommunene gjennom et vedtak i sitt eget hovedstyre. KS har påpekt behovet for styrking av helsefremmende arbeid i kommunene, spesielt mot barn og unge, og at kommunene må få bedre rammebetingelser når det gjelder utprøving og iverksettelse av tiltak. Det var pengene. Dette bakgrunnen for at Helse- og omsorgsdepartementet, sammen med Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet, og etter initiativ fra og sammen med KS, har satt i gang dette tiårige løftet for kommunenes arbeid for å fremme helse og livskvalitet. Så sånn at det altså 46,1 millioner kroner i 2017,
Vi kommer tilbake til 10 til. Og det tilskudd som skal fordeles fra helsedirektoratet til aktuelle fylkeskommuner og ut til aktuelle tiltak. Fylkeskommunene inviteres til å etablere regionalt samarbeid med kommuner, forsknings- og kompetansemiljøer og andre aktører. Hensikten med dette regionale samarbeidsorganet å forankre utviklingsarbeid i kommunene og knytte forskningskompetanse til prosjektene. Dette en samarbeidsstruktur som kan bygge videre på strukturer som allerede etablert i fylket, og som kan fylle flere funksjoner enn det som knyttet til tilskuddsordningen og programmet. Fylkeskommunen skal være sekretariat for samarbeidsorganet, og det bør tilstrebes at sekretariatet har forskningskompetanse. Samarbeidsorganet vil få en rådgivende funksjon i hvilke tiltak som skal få støtte. Samarbeidsorganets råd skal legges til grunn for endelig utvalg av tiltak og tildeling. Og sentralt i den vurderingen så det å se på tiltakets formål og nytte, kunnskapsgrunnlag, gjennomførbarhet og hvordan det kan evalueres. Som dere hører så det stor fokus på kunnskap og evaluering. Det ikke helt avklart hvor mange fylker som kommer med i 2017. For de av dere som følger med i hjemkommuner eller i fylkeskommuner, så vil dere se at det pågår en søknadsarbeid for å bli programkommuner og programfylker. Men det lagt opp til at i løpet av 3 år så skal vi forsøke å få inn alle fylkene. Og i 3 år, da rekker vi ikke å gjøre helt den store regionstrukturen, så det fremdeles 19 fylker. Det vil si at vi skal ha 19 stykker med om 3 år. Det en 10-årig satsning som går fra 2017 og helt til 2027. Og her det veldig mange aktører. I 2017 så det satt av 10 millioner, det var da på toppen av disse andre pengene, til finansiering av programmets satsing på kompetansestøtte og erfaringsspredning mellom kommunene og fylkeskommunene. Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet sentrale aktører i det arbeidet med å gi denne kompetansestøtten til kommunene og fylkeskommunene. Men deres arbeid innenfor programmet skal i hovedsak, skal i hovedsak utføres innenfor de rammene de har, så de får ikke lov å spise av disse pengene. De pengene skal brukes til det de ment for. Vi vil gi målrettet kompetansestøtte i form av samlinger for fylkene når de inngår i programmet. I tillegg så vil KS og helsedirektoratet legge til rette for erfaringsspredning på tvers av kommuner og fylker. Og denne støtten vil selvfølgelig være helt uavhengig av om kommunen får midler fra programmets tilskuddsordning. Det øremerkes midler til læringsnettverk i regi av KS. Midler til kompetansestøtte og erfaringsspredning omfatter også finansiering av programmets øvre elementer, sånn som utvikling av kommunale styringsdata og verktøy, styrking av frivillige organisasjoners kompetanse og evaluering av programmet som helhet. De statlige virkemidlene for kompetansestøtte vil vurderes og justeres i tråd med behovene og programmets utvikling. KS, Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet vil med utgangspunkt i behov for ulik kunnskap og kompetanse utvikle et eget opplegg for dette arbeidet i løpet av 2017. Så det hvilken rolle har kommunene i dette arbeidet som vi nå skal inn i. Kommunene har i utgangspunktet et helhetlig ansvar for innbyggernes helse. Folkehelseloven veldig tydelig, sier, citat, kommunen skal ha nødvendig oversikt over helsetilstanden i befolkningen og de positive og negative faktorer som kan virke inn på denne. Sånn, det kommunens oppgave. Men å fremme befolkningens helse og motvirke sosiale helseforskjeller også en oppgave i plan- og bygningsloven. Koblingen mellom folkehelseloven og plan- og bygningsloven skal bidra til at kommunene ivaretar helsehensyn i samfunnsplanlegging og at folkehelsearbeidet blir sektorovergripende. Dette betyr jo at når kommunene skal lage reguleringsplaner eller kommuneplaner, så må de ta folkehelsearbeidet med på råd og hensyn til. Staten skal understøtte det kommunale folkehelsearbeidet, og vi gjennom programmet bidrar til en styrket satsning på det systematiske folkehelsearbeidet generelt, og spesielt kunnskapsbaserte folkehelsetiltak. Kommunene har som nevnt gjennom denne folkehelseloven en plikt til å iverksette nødvendige tiltak for
for å møte kommunens folkehelseutfordringer. Det er nødvendig, men det er krevende. For å nå målet om samfunnsutvikling som fremmer befolkningens helse og utjevner sosiale helseforskjeller. Så, til dagens tema. For frivillige har en rolle, og frivillige vil spille en rolle i dette arbeidet. For frivilligheten og det sivile samfunnet så er det store muligheter til å få flere med på laget. Frivilligheten er en ressurs. Det er en ressurs som bør utnyttes enda bedre, og det offentlige kan bli enda flinkere. Ifølge Frivillighet Norge så er det altså kun 13% av kommunene som har utarbeidet en egen frivillighetspolitikk. Lokale lag og foreninger er i seg selv viktige møteplasser og gir mulighet for deltakelse for barn og unge. Program for folkehelsearbeid i kommunene kan og bør være med på å bygge opp under og videreutvikle det frivillige engasjementet i kommunene. Frivillig innsats og en sterk frivillig sektor er et mål i seg selv som arena for deltakelse, engasjement og som fundament for den tillit som kjennetegner det norske samfunnet. Frivilligheten er samtidig en del av løsningen på mange av de utfordringene som velferdssamfunnet står overfor. Ikke minst er frivillig innsats en stor ressurs i kraft av å mobilisere til felles innsats og skape et sosialt, inkluderende og støttende fellesskap. Frivillige organisasjoner skal først og fremst arbeide for sine egne formål. Og gjennom dette arbeidet så ser vi at de har muligheten til å løfte fellesskap. Sosial støtte, integrering og deltakelse er flere av de områdene hvor frivillige organisasjoner kan bidra. Gjennom deltakelse og frivillig aktivitet bidrar vi til egen helse. Som det ble sagt ved innledningen, gleden av å yte frivillig innsats gjør noe med den som yter frivillig innsats. Derfor er frivilligheten også bra for folkehelse. I folkehelseprogrammet så har frivilligheten fått en sentral rolle når det gjelder det å fremme god psykisk helse og livskvalitet. Frivilligheten legger til rette for arenaer, opplevelse av mestring og trivsel. Både KS og Helsedirektoratet har, altså som nevnt her, forpliktende samarbeid med Frivillighet Norge med mål om utvikling av frivillighetspolitikken nasjonalt og lokalt. Samarbeidet med frivillige organisasjoner kan gjøres blant annet ved en del av kompetanseutviklingsstrategien i programmet. Denne kompetansebyggingen over tid skal komme også lag og foreninger til gode. Frivilligheten er under endring. Min bakgrunn fra frivilligheten er ikke bare politikk, men også idrett. Og det skjer noe med frivilligheten. Det skjer noe med hvordan er man medlemmer, hvordan er man engasjert, og hvordan bryr man seg. Jeg synes det er en spennende utvikling, men vi ser at dette livslange medlemskapet i organisasjoner, det utfordres. Det er vanligere og vanligere at man blir med for å løse en oppgave, eller for å være med på ett prosjekt, enn det er å tegne et medlemskap som varer livet ut. Det er viktig at vi følger de trekkene og tilpasser oss. Helse- og omsorgsdepartementet er med på å finansiere et forskningsprogram om nettopp sivilt samfunn og frivillighet. Hensikten er å fange opp hvordan vi sammen kan bidra til at en frivillighetspolitikk treffer dagens, men også morgendagens behov. I påmeldingen i dag så var det mulig for dere å stille spørsmål. Og mange av dere sendte spørsmål. Og derfor hadde jeg tenkt å bruke noe tid på å svare på noen av de spørsmålene. Og Line Fjell. Det er veldig slem da å spørre om Line Fjell er her. Ikke sant? Tør ikke det? Nei, greit, hun er her. Har stilt et spørsmål. Har frivillige og kommunene mulighet til å søke om midler til et felles prosjekt? Og hvis ikke jeg har svart tydelig på det i presentasjonen min, ja, absolutt. Gjennom den satsningen er det også et ønske om å legge til rette for økt samarbeid mellom lokale aktører, blant annet helsetjenesten, skole og barnehage, politi og frivillig sektor i utvikling og utprøving av tiltak. Og så har vi flere. Kjetil Vesterås, Juvente, har stilt et spørsmål. Han var her.
Frivilligheten reduseres ofte til leverandør av entusiasme og gratis arbeidskraft, mens kommunene selv leverer fagkompetanse. Dette innebærer at mye kompetanse aldri etterspørres. Hvordan skal programmet sikre at kommunene etablerer hensiktsmessig samarbeid med frivillige organisasjoner som også er kompetansevirksomheter på sine områder? Kort oppsummert. Hvordan gjøre frivilligheten til noe mer enn entusiasme og arbeidskraft? Ja, kompetanse fra frivillige organisasjoner etterspørres. Jamfør en rekke stikkord som beredskap og krisearbeid, språkkompetanse, hjelpetelefoner, rus og spilleavhengighet. Men programmet går ikke inn i disse enkelthetene, men designet av programmet er laget for å sikre at også frivilligheten som ressurs kan utnyttes i folkehelsesammenheng. Og da er frivillighetens kompetanse et viktig nøkkelord. Den norske turistforening spør, i tildelingskriteriene, vil kommuner og fylker som samarbeider med frivilligheten bli prioritert ved tildeling? Vil frivilligheten kunne få tildelt midler gjennom samarbeidsprosjektet med kommunen og fylket? Ja, frivilligheten vil kunne få tildelt midler gjennom samarbeidsprosjekter, og teknisk sett så vil alle fylkene bli med gjennom programperioden som jeg nevnte, og kommuner som samarbeider med frivilligheten vil bli prioritert eller ei, det vil være opp til disse fylkeskommunene som jeg nevnte i stad, og det regionale samarbeidsorganet som fylkeskommunene etablerer. Men det er viktig, det er altså sånn at man kan få penger i et samarbeid. Bærum kommune, Stian Engen. Hvordan kan frivilligheten bidra i det systematiske folkehelsearbeidet for utjevning av sosiale ulikheter i helse? Hva Bærum kommune her, forresten? Ja. Vi vet at det er sosiale forskjeller hvem som deltar i frivillig arbeid. Det kan vi slå fast. Frivillig aktivitet kan være en vaksine mot ensomhet, for å bruke Frivillighet Norge sitt eget slagord. God sosial støtte innebærer at den får kjærlighet og omsorg, blir aktet og verdsatt, og at den tilhører et sosialt nettverk og et fellesskap med gjensidige forpliktelser, ifølge Folkehelseinstituttets definisjon. Det er opplagt at sosial støtte henger sammen med god psykisk helse. Dersom frivillige organisasjoner er oppmerksomme på skjevheter i deltakelse og rekruttering, vil de utnytte potensialet for frivillig deltakelse bedre og samtidig bidra til utjevning av sosiale ulikheter i helse. Her har jo frivilligheten også en utfordring for hvordan sikre at alle får være med. Jeg sa at min erfaring kom fra idretten. Nå skal jeg være ærlig med idretten, si at idretten er kanskje en av de frivillige organisasjonene som har størst utfordringer på det feltet. Fordi enkelte idretter, enkelte grener, setter så høye krav til utstyr at det faktisk gjør at noen ikke kan være med. Da har jeg lyst til å honnør til mange av de andre organisasjonene som sier at dette koster å være medlem hos oss. Og så er man med. Der har idretten noe å lære. Det foregår arbeid i idretten for hvordan man kan senke forskjellene, hvordan man kan minske kravene. Men så lenge det er krav til utstyr, så vil det alltid være en prisgalopp. Og vi ser jo det som skjer innenfor sykkel, ski, alpint, hva det koster. Og kostnadsbildet blir jo viktig, og når kostnadsbildet får lov å bli viktig, så ødelegger jo kostnadsbildet for det vi egentlig ønsker, og det er at alle skal være med, nettopp for å oppleve en tilhørighet. Da er det mulig at jeg snakker meg bort, så nå må jeg kikke litt på klokka mi. Vi prøver Norges Kulturvernforbund. Det er mye fokus på barn og unge, og mange tilskuddsordninger som belønner de som jobber opp mot denne målgruppa. Det er fint, men hvorfor er det ikke tilsvarende for eldre? Når vi vet hvor mye det har å si i et folkehelseperspektiv å være involvert i frivillig arbeid. Flere av kulturvernorganisasjonene faller utenom tilskuddsordninger, eller får mindre støtte fordi flesteparten av medlemmene er oppe i året. En kjærkommen og verdifull ressurs. Veldig bra spørsmål, som jeg ikke har svaret på. Det er ikke sånn at vi på folkehelseområdet har egne tilskuddsordninger for frivillig aktivitet. Ikke for barn og unge, ikke for eldre. Det er en rekke tilskuddsordninger som retter seg mot barn og unge, men formålet er da ikke folkehelse. Når det gjelder program for folkehelsearbeid i kommunene, så er barn og unge en prioritert målgruppe, men utvikling av kunnskapsbaserte tiltak som kan fremme den eldre befolkning og deres helse og livskvalitet,
også høyst aktuelle. Så vi sier at vi skal prioritere barn og unge, så må vi altså ikke glemme at vi har en eldre generasjon. Norges musikkråd, tror jeg skal ta siste der. Kristin Sund. Deltakelse i kulturaktiviteter gir også god folkehelse, i tillegg til glede. Hva vil regjeringen gjøre for å sette søkelyset på det frivillige kulturlivets betydning? Og da står jeg her som representant for Helse- og omsorgsdepartementet, så nå skal jeg svare litt på vegne av Kulturdepartementet, som kanskje har vært rette mottageren. Kulturdepartementet fordeler årlig over 500 millioner kroner til det frivillige kulturlivet. Gjennom ordninger som frifond, momskompensasjon for frivillige organisasjoner, tilskudd til kulturbygg, grasrotandel, musikkutstyrsordning, tilskudd til amatørteater, musikkorganisasjoner, kor, skolekorps og orkestre. Kulturministeren Linda Hofstad Helleland har satt i gang et arbeid med to stortingsmeldinger, som begge vil sette søkelyset på det frivillige kulturlivets betydning. Arbeidet med en helhetlig gjennomgang av kulturfeltet skal resultere i den første kulturmeldingen på 14 år. Kulturmeldingen er ment å favne bredt innenfor departementets ansvarsområder, inkludert det frivillige kulturlivet. Departementet inviterer til en oppstartskonferanse 3. mai. Så hvis dere da ikke har sett en invitasjon, så bør dere kanskje etterspørre den. Frivillighetens ulike roller i samfunnet, også i folkehelsearbeidet, vil være en viktig del av den kommende stortingsmelding om den statlige frivillighetspolitikken. Her er oppstartskonferanse 12. juni. To viktige datoer er 3. mai og 12. juni. Skal vi snike oss på en til? Landsforeningen Ungdom og Fritid fortjener å få et svar. Hvordan tenker man frivillighetserklæringen og fritidserklæringen inn i dette? Er det en fornuftig mal for samhandling som kan tjene som paraply også i dette arbeidet? Både frivillighetserklæringen og fritidserklæringen er viktige dokumenter som binder regjeringens arbeid. Det har imidlertid ikke vært vurdert en tilsvarende erklæring for folkehelsearbeidet, fordi vi har tro på en litt annen måte å strukturere arbeidet, som jeg har beskrevet. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Frode, men før jeg slipper deg ned herfra, så har jeg også et spørsmål til deg. Ja. Og det jeg lurer på, det er om du har noen tanker om hvordan vi kan involvere ungdom og frivillighet mer, både når det gjelder lokalt og regionalt nivå. Har du noen tanker om det? Mange. Hvor skal jeg begynne? Ta de tre viktigste poengene. Jeg tror at det viktigste, hvis vi skal involvere barn og unge, er noe jeg sa i sted om vi som har blitt litt eldre, dessverre. Når man runder 40, så må man erkjenne at man ikke er ungdom lenger. Vi må erkjenne at ungdom i dag tenker helt annerledes enn det vi gjorde. Vi må erkjenne at ungdomsengasjement, ungdomsinteresse, er mye mer vikarierende enn den har vært tidligere. Ungdom har mye større variasjon i hva de engasjerer seg i. Jeg tror at ungdom i dag, videregående eller ungdomsskolenivå, de vil ha et brennende engasjement i ett arbeid, men så kan de veldig fort hoppe til neste. Vi må klare å skape arenaer hvor de kan få lov å leve ut den måten å tenke på. Og her tror jeg frivilligheten, som jeg sa i stad, må snu seg rundt og tenke hvordan skal vi rigge dette arbeidet, fordi frivilligheten er veldig ofte bundet opp av medlemskap. Men disse er ikke så interessert i medlemskap, men de kunne godt tenke seg å dukke opp på turistforeningens tur. Men terskelen for å melde seg inn og betale medlemskontingent er litt høyere. De kunne godt tenke seg å være med på en trening, men det er ikke sikkert de har lyst til å binde seg til å delta på to treninger i uka. Så jeg tror det viktigste for meg er at vi må se ungdom der de er, og så må vi se at ungdom har en annen innstilling til denne type arbeid enn det vi har og generasjonene før meg. Og så tror jeg vi skal se at noen av de som har vært flinkest til å sette psykisk helse på dagsorden er jo nettopp barn og unge. Eksempler fra videofilmen i det vi starter i dag viser jo noe som jeg tror ingen voksne egentlig kunne klart på like god måte. Det er jo likemannsarbeid i praksis. To ungdommer sier at de har vært gjennom og opplevd vonde ting selv, ja vel, så setter de seg ned og så svarer de andre i samme situasjon. Ungdom snakker mer om psykisk helse enn ungdom noen gang har gjort før. Ungdom tør å sette ord på
den delen av folkehelsa mye mer enn andre tør. For et år siden så hadde helseministeren besøk på landsmøtet sitt av en partikollega som heter Renate Sølversen. Renate en ung jente som nå har stått i ett år og frontet ensomhet. Renate en aktiv politiker. Men hun fortalte altså helseministeren at ja, jeg kan være så aktiv politiker jeg vil, jeg kan studere det jeg vil, men jeg kan likevel være ensom. Fordi jeg har altså ingen å betro meg til. Jeg har mange venner i politikken, jeg har mange studiekammerater, men det ingen jeg kan ringe til på lørdagskvelden hvis jeg synes det ble litt stille. Jeg tror at det et bilde på at ungdom i dag tør å snakke, tør å løfte, tør å ta opp temaer på en helt annen måte enn det vi har gjort før. Og jeg tenker at det må vi verdsette. Vi har fortsatt litt tid, så da åpner vi for spørsmål fra salen. Det noen som ønsker å stille statssekretærene spørsmål? Nå har dere virkelig muligheten. Opp med en arm. Tar du imot? Jeg tenkte å spørre litt rundt den påstanden som vi flere enige i, at dette med at frivilligheten i endringer, og vi ser at yngre generasjoner sliter med forpliktelsen, den økonomiske belastningen som har vært medlem. Du må snakke litt mer ned i den. Det en mikrofon enda mer i den boksen. Ja. Der? Ja. Ja, nå hører vi det. Bra. Igjen så snakker jeg om det vi enige i, at frivilligheten i endring, og ting som medlemskap og langvarige forpliktelser truer engasjementet fra yngre generasjoner. Og spørsmålet har vi noen tanker om noen fremtidige strategier for å kunne støtte frivillige organisasjoner dersom de gir slipp på det medlemskapsforpliktelse? Har vi en plan for å kunne åpne for de yngre generasjonene? Nå skal jeg være litt forsiktig, fordi dette da kulturministerens bord. Men jeg kan jo prøve å svare litt fordi jeg tror at når man nå skal se på to meldinger fra kulturministeren, så er man nødt til å ta med seg det arbeidet. Man er nødt til å se på om man skal fortsette med hodestøtte. Dette må kommunene gjøre også. Veldig mange kommuner tildeler kulturmidler til sine lagorganisasjoner. Dette gjør man på fylkesnivå, dette gjør man på riksplan, basert på hodestøtte. Og hodestøtten jo da selvfølgelig antall medlemskap telt opp. Og da kommer den utfordringen som vi har diskutert. Og jeg tror at i det arbeidet med stortingsmeldingen nå, så må man ta med seg den erkjennelsen og si at jo, hvordan skal man gjøre dette når man ser at medlemskapstanken i endring? Så jeg tror det et godt innspill, men jeg har ikke noe svar på det. Men jeg tror det i det arbeidet må man ta med seg det, at det ikke sikkert at man kan sette krav til medlemskap. Kaste langt da. Oi! Sånn ja. Hallo. Jeg hadde egentlig lyst til å utfordre litt spørsmålet om at medlemskap faller. Fordi samtidig som Frifond ble innført i 2002, altså Frifond-organisasjon, så har man sett en jevn oppgang i totale medlemskap i de frivillige barne- og ungdomsorganisasjonene, spesielt de organisert under LNU. Og det tror jeg fordi da fikk man direkte frie midler til å bruke til formålet til organisasjonen på lokalt nivå. Og jeg tror at det å ikke binde opp alle mulige støtte til frivillige organisasjoner gjennom drøssevis med frivillige eller med prosjektstøtteordninger eller andre ting den riktige måten å få tilbake den type medlemskapsforpliktelser, for at man i stedet for blir hovedaktiviteten med å være en frivillig organisasjon og finne nye prosjekter og nye oppgaver fra det offentlige man kan løse, så må man gi de frivillige organisasjonene de frie rammene til å gjøre akkurat det de eksisterer for, og da tror jeg nok vi vil se det samme engasjementet komme tilbake som man så i barne- og ungdomsorganisasjonene for eksempel, da man fikk Frifond. Hvis jeg forstod deg riktig, det var kanskje mer en uttalelse enn et spørsmål. Det var mer driftsmidler. Jeg synes man burde ha mer driftsmidler. Mer driftsmidler, mindre prosjektmidler. Det du tenker at det gjør at man da øker medlemsmassen, fordi at man da har en varig driftsmasse, man kan engasjere seg og skape flere medlemmer, framfor at man må skape prosjekter som søker penger. Det en diskusjon som man selvfølgelig kan ha. Fordelen med den jo selvfølgelig at man vet hva man får fra år til år. Den andre siden av det
är att det blir väldigt statiskt vem som får pengar vilka år. Och det är en diskussion som går och som inte jag ska avgöra på vegne av kulturdepartementet. Men jag tänker att det kan hända man ska si lite som Ole Brumm, ja tack begge deler. Och så spørs hvordan man ska väkta det. Vi räcker ett spørsmål till. Varsågod. Ja, mitt namn är Christian Brennen. Jag kommer från föreningen Spekteret. Det är inte arbetsgivarföreningen Spekter, men det är för vuxna Asperger och vi har ju väldigt krävande hälsoproblematik och vi blev stiftade 2015. Vi har också väldigt många ännu, men folk reiser faktiskt 1, 2 och 3 och 4 timmar undan för att vara med på våra aktiviteter och forskjellige deltagelser för att försöka bygga upp detta. Men det som är, hvis man verkligen vill lösa det att folk i alla sociala lag ska delta i frivilligheten, så är det faktiskt att sørge för att folk har råd till att resa med tåg och buss för att resa med kollektiv och resa faktiskt för att delta. Det hjälper inte att se si att man gärna vill ha folk till att delta när folk är så fattiga att de inte har midler till att resa. Tack. Väldigt viktiga poäng du tar upp. Nu är vi då självklart inne på bordet till samfärdselsministern som har taxerna. Men jag ser väldigt gott vad du menar. Nu måste du inte säga si det till dessa andra att jag har stått och svart på vägna dig. Det är för jag men jag ska inte spöka med det, för det är väldigt viktiga poäng du har. Och det är klart att för någon organisationer som gärna är inte av de största, så har man inte ett lokallag i hver kommune. Man har kanske inte ett gång ett lokallag i vart fylke, och då vill detta vara ting som kan spela in på om folk kan delta eller inte. Så jag syns det är ett väldigt viktigt inspel. Vi kan inte skruva ner taxen här och nu, men det är klart att det är en faktor som spelar in för folks deltagelse utan tvivel. Tusen tack ska du ha, Frode. Tack. Då har jag glädjen av att önska välkommen till panelsamtalet. Så då önskar jag att Hans Christian Lillehagen, som är generalsekreterare i Extrastiftelsen, kommer upp. Du kan sätta dig här uppe, och så är det Tora Dombu från LNU, där är du styremedlem, och så i tillägg till det så är du styreleder för Norges bygdeungdomslag. Välkommen till dig. Och tredje paneldeltager är Göran Råde Andersen från Bodø kommune, och du är folkhälsokoordinator. Välkommen till dere. Då startar jag med dig, Tora, och tänkte jag skulle ställa ett spørsmål om hur kan frivilliga organisationer bidra till att lyfta barn och ungas erfarenheter och kompetens i utvecklingen av sina lokalsamfund. Tack för det. Först och främst tack för invitationen. Det är ju fint att barn och unga får lov att bli med och diskutera det när barn och unga ska prioriteras i det här arbetet. Jag vill börja med att säga si lite om barn- och ungdomsfrivilligheten aller först. Den situationsbeskrivelse som statssekretären skisserar här om en ny frivillighet, det känner i vart fall inte vi barn- och ungdomsfrivilligheten oss igen i. De sista 10 åren har det varit jävn växt i antal medlemmar, antal lokallag och antal organisationer. Så den här nya frivilligheten gäller i vart fall inte så stor grad för oss. Så det vill jag bara säga si aller först. Och så är det barn- och ungdomsfrivilligheten sin roll i utvecklingen av sina lokalsamfund. Och när det här barn- och ungdomsfrivilligheten sin kärneaktivitet och alla de organisationer som finns runt i det långa rara landet här. Det är väldigt få av dem som har som formål att jobba med folkhälsospörsmål och främja psykisk hälsa för barn och ungdom. Men vi gör det likväl. Alla de här punkter som Anne från KS drog upp från folkhälsomeldingen om trygghet och tillhörighet,
om sosial støtte og mestring. Det får du når du blir med I en frivillig barne- og ungdomsorganisasjon. Selv om formålet til organisasjonen å slutte fjerne norsk våpeneksport, eller om formålet å drive speiderleir, så det her en tilleggseffekt som barne- og ungdomsfrivilligheten har, og som vi alltid har hatt. Og I utviklingen av sine lokalsamfunn, så jo frivilligheten med, og det vet vi jo alle sammen, at frivilligheten I Norge en så stor del av samfunnet, og selv om formålet kan være det ene eller det andre, så det så mange tilleggseffekter her. Og som det har vært nevnt allerede, så får frivilligheten I oppgave eller delt ansvar om å bidra til de rareste ting, og de viktigste ting. Så her frivilligheten med I aller høyeste grad. Da går jeg litt videre. Kanskje noen har noen kommentarer på det Tora sa, så må dere bare komme med de underveis. Men til deg, Gøran, hvordan kan frivilligheten utvikle lavterskeltilbud ut fra behovene I kommunen? Og da går jeg et litt langt spørsmål, og samtidig krever lite koordinering fra kommunens side. Ja, så kommunene skal jo være tilrettelegger på det her. Det jo våres oppgave, det jo min oppgave som folkehelsekoordinator å bidra til å tilrettelegge godt for blant annet frivillig sektor. Og da det jo, det handler jo om politikk. Det jo, hvis man får dette til å altså politikerne med på det her altså får formalisert et godt samarbeid med frivillig sektor, da har vi et godt utgangspunkt, da, tenker jeg. Altså, man kan jo gi ganske detaljerte svar på det også, men det enkle og det vanskelige jo politikk her. Og så handler det om organisering, da, selvfølgelig også I en kommune. Hvor min rolle, da? Hvor den organisert, folkehelsekoordinatoren, da, som kan være en bidragsyter til stimulering til frivillige sektorer. Og hvordan når man fram opp I systemet? Det jo, for Bodøs del, så har vi en kjempebra, vil jeg si, organisering av det, hvor vi har en styringsgruppe for folkehelse, hvor det setter alle kommunaldirektørene og politikere fra posisjon og opposisjon, hvor en politiker leder. Og her får man da kan frontsaker og på en måte få den her forankringen og få dette godt til langsiktig tankegang. Nettopp. Hans Christian, hva de viktigste utfordringene I samspillet mellom frivilligheten og det offentlige? Hva vil du si om det? Ja, da må jeg fortelle litt om hvor jeg kommer fra først. Gjør det. Jeg jobber I Ekstra-stiftelsen, som er frivillighetens egen stiftelse. Hvert år så deler vi ut penger som folk som taper I Norsk Tipping, de går videre. Og da går 6,4% av de til frivillig helseinnsats I hele Norge. Ofte I samarbeid med en kommune. Og mye, I hvert fall over en fjerdedel av disse midlene, går til psykisk helse. Både bygging av psykisk helse innenfor forskning, men også utprøving av nye modeller. Og dette har jo vi holdt på med I over 20 år. Og det jo litt av det som I frivillighetens natur, at frivilligheten enten det den enkelte frivillige eller frivillighet som organisert, som ser behov ute I samfunnene. Og hvis dere husker 100 år tilbake, så hadde vi ikke et særlig sterkt offentlig system. Det var frivilligheten som gikk foran, lagde sykehjem og sykehus, skoler den gangen, men også da vi hadde store epidemier sånn som tuberkulose og andre store folkehelsesykdommer. Da gikk frivilligheten foran og lagde gode systemer. Og jeg tror at det litt av det som har skjer nå også, med, kanskje innenfor psykisk helse og andre utfordringer. Men nå skal jeg gå over på spørsmålet ditt, så jeg kan ikke prate meg bort. Samspillet. Samspillet, ja.
Jeg tror at det programmet som som under etablering nå, som etablert, og som skal gå over tid, en veldig viktig start. Jeg synes jo også det urovekkende at det bare 13% av kommunene som har en frivillighetspolitikk. Men det jo sånn det kan være i starten, og det en god start. Så får vi fortsette å bygge på det. Men jeg tror nok at frivilligheten opplever det offentlige, enten det kommune, fylke eller stat, som et ganske komplekst system å forholde seg til. Og det kan drepe en del initiativ allerede i utgangspunktet. Det kan vel noen av oss som ringer til offentlige kontorer i åpningstida mellom 9 og 3, kanskje oppleve. Og hvis da, hvis man skal sikre at, og de fleste som frivillige har jo også en jobb, og hvordan skal man liksom få de, hvordan skal man da starte med å møtes? Skal man møtes, skal man be kommunene ha møte på ettermiddagen når andre har fri? Kanskje det en god idé? Så man kunne starte litt og tenke litt på hva det i frivilligheten da, som, for at frivilligheten skal kunne bidra. Legge litt til rette for at frivillighet også kan skje. For frivillig er man jo fordi man har lyst, fordi det gir en noe. Jeg tror vi må tenke litt utradisjonelt da, når det snakk om å få økt frivilligheten. Og jeg tror at vi må bruke enkle ord og prøve å ikke bruke for mye politikerord og for mye byråkratiord. Og jeg tror også at man kommer langt ved å spørre de unge, for eksempel hvis det snakk om psykisk helse, hva det dere opptatt av? Hva det dere tror skal til for at vi skal få et bedre samfunn, enten det her i Oslo eller en liten kommune? Og jeg vet i hvert fall at her i Oslo så sliter jo frivilligheten med å ha møteplasser. Det finnes jo ikke lokaler som frivilligheten kan møtes i. Og så det en stor utfordring akkurat i denne byen. I andre byer så kan det hende at det andre begrensninger, sånn som en som tok opp her som var store avstander. Jeg tror at man må spørre de som kronikere, funksjonshemmede, de eldre. Hva det de ønsker seg? Hva det de ser for seg? Og så finnes det jo mange gode ideer der ute som allerede har gjort andre steder. For eksempel hos oss i Ekstrastiftelsen, så går det an å titte inn på våre nettsider og få en ganske god idé om hva som gjøres rundt omkring i landet. Og jeg har lyst til å nevne to eksempler. Nei, det kan jeg gjøre litt senere, så jeg ikke prater meg bort. Men jeg tror det veldig, veldig mange ting som kan gjøres, men det krever en del å også tilrettelegge for frivillighet og det likepersonsarbeidet som skal være ute i kommunen. Mm. Tora, du vil også kommentere litt på samspill og utfordringer. Ja, det vil jeg gjerne gjøre. For vår inngang i dette at samspillet, særlig for den unge frivilligheten, må skje på den unge frivilligheten sine premisser. Da må møtene være på ettermiddag, for eksempel, fordi de folkene her går jo på skole. Og så er det jo også sånn at den unge frivilligheten sitt møte med det offentlige er utfordrende begge veier. Det er veldig få som engasjerer seg i frivillig arbeid fordi de er så utrolig glad i revisjon, bilagshåndtering, og er så glad i ord som momskompensasjonssøknadsgrunnlag. Det er viktig at frivilligheten får lov til å bli skole i demokrati og ikke skole i byråkrati. Det er noe en gang sånn at den ikke er ung så veldig lenge, og på et eller annet tidspunkt skal den gå over fra den unge frivilligheten til den voksne frivilligheten. Og det gjør at vi har veldig stor utskiftning, både av medlemmer og tillitsverte. Og da må det offentlige være på tilbudssida, sånn at informasjonen går ofte nok og jamt nok, fordi i en del ungdomsorganisasjoner så er det som å starte på null kvart år, fordi det er nye folk inn. Og da er offentligheten og kommunene rett og slett nødt til å ha det her i bakhøyet, og sikre at kontinuitet i det offentlige kan være til gode for det frivillige. Mm. Litt tilbake til deg, Hans Christian. Har du noen tanker om hvilken rolle teknologien kan spille? Ja, jeg tror at teknologi, altså frivillig.no er jo et veldig godt eksempel på hvordan teknologi kan tas i bruk for å møte de utfordringene. Det finnes jo mange elektroniske møteplasser også, sånn at man kan kanskje unngå å måtte
at de til stede er, altså møter fysisk alltid. Jeg tror at man kan ta i bruk Google. søke, tenke liksom hva nye, altså prøve å få ideer da, skape. Og jeg tror at jeg hadde to eksempler som jeg kanskje kunne tenke kunne være relevant. Et prosjekt som vi har støttet, som et brukerstyrt og likepersons nettverk på nett, det blitt tatt i bruk i minst to kommuner rundt omkring i landet, Asker og Balsfjord. Og det er et prosjekt som heter Reconnect. Og det er da psykisk syke, som et prosjekt gjennom Rådet for psykisk helse. Og det et nettverksverktøy for folk kan bidra til hverandres tilfriskning. Og det høres kanskje ganske banalt ut, at bare å sette folk i kontakt med hverandre, at det kan resultere til at folk blir friskere, men det gjør det faktisk. For likepersonsarbeid skal man aldri skusle av, fordi det ligger så mye erfaringskompetanse i akkurat det. Det var det ene. Det andre er et prosjekt som heter Tankevirus, som er et diskusjonsopplegg som to psykologer har utviklet, som er tilrettelagt for ungdomsskoler og videregående rundt omkring i hele landet. Og det er et litt sånn møte med skamgenerasjonen på en måte. Det er snakk om psykisk helse på en måte som er på ungdomspremisser, og som har vist seg å gi veldig gode resultater. Fordi det handler også om bevisstgjøring av oss som er rundt, de som har sliter kanskje også litt psykisk. Det at vi lærer litt, det at vi kan snakke om hva psykisk helse er, det er med på å bidra til at de som faktisk sliter litt, kan kanskje få løst problemene sine litt tidligere, og kanskje få en lavere terskel for å prate om det enn ellers. Det er veldig mange innganger, og det var to eksempler på teknologi som jeg tenkte kunne være relevant. Ja. Når det gjelder lavterskeltilbud, jeg har lyst til å spørre deg, Gøran, som folkehelsekoordinator, hva er det som skal til for å få flere lavterskeltilbud på plass? For å få flere på plass, ja. Nei, jeg tenker at det litt i gata på det jeg sa tidligere, så kan man legge godt til rette for at stimulere til det skal skje. Da. Og for våre steder i Bodø så har vi etter modell fra Odens i Danmark, da, skal lage en portal da, som er en møteplass, en nettportal som er en møteplass mellom Odø kommune og frivillig sektor seg imellom. Da. Da har du den møteplassen der på plass, og man kan kommunisere på en god måte. Og det kan jo også være med på å stimulere til lavterskeltilbud, at det popper opp nye, for man vet at her er det, man kan kommunisere med hverandre. Og de som holder på med det samme kan finne ut, kanskje finne sammen. Og man ser mangfoldet i det som allerede finnes. Det kan være en måte å bidra til at det skjer mer. Er det noen spesielle utfordringer knyttet til små frivillige organisasjoner? Det er det helt sikkert, og det vil jo tro at mange roper etter penger. Ja. Hvordan involverer små frivillige organisasjoner enda mer? Jeg stiller et spørsmål til dere alle tre, så kan dere velge å svare på det. Noen tanker rundt det? Er det spesielt utfordrende? Har dere erfaringer med det? Jeg kan si det at det organisasjonslivet i Norge er så mangfoldig, og det finnes en organisasjon som passer for det nesten uansett hvor sær du er. Altså. Og da blir det jo sånn at noen organisasjoner blir små. Men om organisasjonen er stor eller liten og favner bredt eller smalt, så er den et kjempeviktig møtepunkt. Og en trygghet for de som er medlem. Så
de som ikke finner sin plass I de store folkebevegelsene, eller idretten for den del, nødt til å inkluderes på samme måte. Og det viktig at alle blir med, og at den ser verdien I også de små, litt særere tingene. Mm. Hans Christian? Jeg tror at det på mange steder I Norge så finnes det, I hvert fall på litt mindre steder, så det ofte et idrettslag. Og det ofte enten en sanitetskvinneforening, eller et helselag, eller Røde Kors, eller alltid stort sett rundt omkring I Norge så det en eller annen forening som har tatt et litt sånn spesielt ansvar. Jeg tenker det må være fint at det litt sånn uvesentlig hvilken organisasjon det rettes gjennom, tenker jeg. At det et rom for å bidra på flere forskjellige måter. Mm. Og jeg tror at kommunen kan, og jeg tror at ofte så det jo et godt tett bånd, fordi de som I kommunen, de jo ofte frivillige selv. Og jeg tror at man må kanskje slutte å omstille hodet sitt på jobb og av jobb, på en måte. Tenker at liksom, her man, at man kan ta med seg frivilligheten inn på jobben, da, hvis man jobber I en kommune, og litt omvendt. Ta med seg kommunen ut når man ikke på jobb. Akkurat det du sier der I forhold til arbeidsplass og det å ta med seg frivilligheten inn, tematisere den. Jeg har lyst til å utfordre dere litt på all den ubrukte omsorgen som finnes. Fordi, som et eksempel, når ungene flytter ut, flytter ofte vinkartongene inn. Det så mye ubrukt og ledig omsorg. Hvordan skal vi synliggjøre det med frivillighet som et kjempepotensial? Hvor man kan bruke de kreftene som blir ledige I livets overgangsfaser. Det noen som har lyst til å kommentere på det? Jeg har et helt konkret eksempel fra min hjemkommune I Trøndelag. Som tok sin del av dugnaden da flyktningene skulle plasseres. En liten kommune i utkanten av Trøndelag, som har tatt imot flere familier med syriske flyktninger. Og der har frivilligsentralen rekruttert kontaktpersoner for de her nyankomne syrerne. Og da det familier, eller foreldre, der ungene har flyttet ut, som har vært kontaktperson og liksom et nav inn mot det norske samfunnet da, for hele familien med flyktninger som har kommet til Norge. Fungerer kjempebra. Det synes jeg var et veldig godt eksempel du kom med. Gøran, du vil også si noe. Ja, altså, vi har, det jo interessant. I Bodø så har vi noe som heter Tusenhjemmet. Det har tidligere vært et eldre aktivitetssenter I sentrum av Bodø. Nå jobber de for, og det her et stort bygg da, hvor også frivilligsentralene har lokale I første etasje. De ønsker å være noe annet enn det her eldre aktivitetssenteret. De ønsker å være med et generasjonssenter. Og hvor de får inn altså, ungdommer også, som de sliter litt med omdømmet per nå. Da. Men det mulig å snu det. Og jeg tenker at de intensjonene de har, hvor de binder kultur og helse og mangfold og integrering, inkludering og frivillighet inn I å søse det sammen I dette bygget, som ganske, det stort da, og det stort potensialet her, det jo en arena da, for denne gjengen her og hvor de kan bidra. Blant annet, ja. Mm. Så men det klart, dette for Bodø sin del, det ulikt I de ulike kommunene. Mm. Ja. Gode eksempler, absolutt. Hans Christian? Jeg tror, for å bygge litt videre på det dere sier, så tror jeg, altså jeg har hørt mer og mer at frivilligheten samler seg, også I litt sånn frivillighetens hus. Sist hørte jeg hva det skjedde I Moss, og det kan hende at det kan være en måte for kommunen også å få litt styr på frivilligheten og prøve å tilby de et sted hvor det kan myldre litt. Da. Fordi mellom frivillige organisasjoner også så det jo mange fellesnevnere. At hvis du har for eksempel blitt
frisk fra en kreftlidelse, da, men kanskje ikke har full funksjon, så det, ligger det mye god folkehelse i å snakke med kanskje noen som grei på psykisk helse eller andre ting som kan, hvor de kan bidra selv. Så det mange måter et sånt frivillighetshus kan fungere på. Kirkens Bymisjon har jo også masse gode eksempler, sånn som dette her fra Drammen, som vi hørte litt om. Der har vi fra Exa-stiftelsen støttet flere prosjekter som handler om rus og få folk vekk litt fra gata, men så har det resultert i at det har blitt et litt sånn kraftsenter, som da kommunen også har tatt tak i, da. Så det jo mange spennende måter å tenke frivillighet på, og se det, og bygge litt sånn gode rammer rundt frivilligheten. Da klarer frivilligheten seg ofte ganske bra selv også, og kan bidra mer, tror jeg. Kjempeflott! Da vil jeg takke veldig for innsatsen. Da slipper vi til spørsmål. Ja, da gjør vi det. Da det en her, se, og flere som har lyst til å spørre paneldeltakerne om noe. Takk. Jeg heter Siri Melland, kommer fra Norsk Friluftsliv, som paraplyorganisasjonene for de frivillige friluftsorganisasjonene. Og du stilte et spørsmål til Gjøran i forhold til hvordan kan frivillige organisasjoner skape det tilbudet som kommunene trenger. Og jeg kjente at jeg ble litt provosert, fordi jeg synes du snur problemstillingen litt på hodet. Organisasjonene skal jo ikke være et serviceorgan for kommunene. Organisasjonene har jo en verdi i seg selv. Og de skal holde på med det de stiftet for, med sine kjerneaktiviteter, og verdsettes og motiveres til dette. Kommunene skal heie på frivilligheten og må være motoren i det samarbeidet som kan være mellom frivilligheten og kommunen. Og det frivilligheten trenger, det jo midler til å koordinere frivilligheten. De trenger, og det gis ikke via prosjektmidler, det var litt innom det her før i dag. Det gis ikke via prosjektmidler, og de frivillige som engasjerer seg ønsker jo ikke primært å søke midler og rapportere. De ønsker å være operative i det de engasjert for. Og så ble det også stilt et spørsmål for små frivillige organisasjoner. Og da tenker jeg kan dra en veksel på idretten, for idretten har idrettskretsene og de har idrettsrådene. Og idrettsrådene har jo den oppgaven å være det nettverket mellom idretten og kommunen. Og jeg tenker at vi bør etterlyse et lignende råd som ivaretar frivillige organisasjoner i kommunene. Og kommunene må vite hvilke organisasjoner de faktisk har i sin kommune. Takk. Ok, spørsmål, men jeg bare følte at jeg måtte bare få det ut. Det var flott. Det var det veldig mange som var veldig enige med deg. Ja, hei, jeg heter Tone Torgersen og kommer fra Nasjonalforening for Folkehelsen. Vi i utgangspunktet en veldig stor organisasjon med 30 000 medlemmer, men jeg var veldig glad for det spørsmålet om hvordan legge til rette for de små. For vi også 350 helselag rundt omkring i norske kommuner som driver humanitært arbeid. Og da det viktig, og mange av de kan føle seg litt fremmedgjort da, overfor kommunen når det snakk om folkehelseloven, oversiktplan og bygningsloven, handlingsprogram og så videre. Det så viktig at det kommer de møteplassene hvor man kan ha dialogen om ressurser og muligheter og utfordringer i kommunen, og at de nye tiltakene kan poppe opp, da, sånn som vi hører litt fra Bodø. Og da, grunnen til at jeg tok ballen var egentlig dere tre på scenen der, men fordi det sitter en statssekretær på første rad. Fordi i det program for folkehelse så vektlegger man kunnskap og evaluering av tiltak. Det veldig bra. Men vi må ikke gå den veien at man skal tenke her det ene tiltaket som gir den store helseeffekten. Dette et komplekst og sammensatt felt hvor det alle de små bidragene som settes i sammenheng i møte mellom frivillighet og kommune, og at man evaluerer mer summen og hvilke prosesser vi får i gang for å mobilisere. Hvis ikke, så tror jeg ikke vi får løfte for frivillighet og samarbeid med kommunene på sikt. Flott.
Selv om ikke siden statssekretæren ikke har mikrofon, så kan jeg si at det tror han helt enig. Det noen vi rekker et spørsmål til? Eller en kommentar? Vær så god. Hei, jeg heter Gisle Lunde, kommer fra Skien og driver en frivilligsentral der. Vi har jo 420 frivilligsentraler i Norge. Og staten har brukt masse penger i mange år for å bygge opp et solid nettverk av 420 sentraler. Nesten alle kommuner har det. Så ble vi da fra i år slippt litt fri fra staten og til kommunene. Så ser vi noen utvikling, noen steder hvor det fungerer kjempebra, så ser vi noen steder at kommunene inn og styrer frivilligheten. Det frivilligsentralen som faktisk denne paraplyen og nettverket i mange kommuner, der hvor både de ideelle og de kommunale samarbeider og enkeltfrivillige. Og så senest i dag har jeg da hatt telefoner hvor kommunens ansatte sier «Nå skal vi styre, for nå skal vi dele ut disse pengene. Masse penger, 300 000. Så nå skal vi ha plass i styret for at dere skal få de pengene. Hva tenker dere som kommunefolk og frivillige om en sånn utvikling?» Ja, vær så god. Ja, jeg kan starte da. Jeg kan se det litt i sammenheng med norsk friluftsliv her. Det frivilligheten trenger ikke en prosjektstøtteordning med folkehelseformål. Det frivilligheten trenger driftsmidler til å drive sin kjernevirksomhet. Og gjennom det så får du folkehelsejobbing. Jeg synes det høres kjempeskummelt ut at kommunene skal inn i styrene i lokal frivillighet. Det synes ikke jeg hører hjemme noen plass, rett og slett. Frivilligheten skal styre sin egen frivillighet. Gjøran? Ja, jeg støtter fullt ut. Altså. Altså, før jeg startet i denne stillingen for 2 år siden. I forkant, for 3-4 år siden, så ble jeg laget en frivillighetsplan i Bodø kommune. Og her, og man kan se at den planen henger litt i løs luftet, da. Men vi har det, tar det igjen i denne styringsgruppen som jeg snakket om, hvor de har 1 av 4 satsingsområder i frivillig sektor. Men det, og så har de hatt noen folkemøter hvor man har invitert frivilligheten altså i denne prosessen hvor man lager denne planen. Og det var 3 ting som frivilligheten som på en måte skjelte seg ut hva de ønsket av Bodø kommune. Det ene var en møteplass, en digital møteplass. Det den her portalen som jeg snakket om i sted, som vi er ferdig med å få annonsert. Det andre var tilgang til lokaler. Det er vedtatt politisk. Vi skal stille med lokaler til frivillige lag og foreninger. Og det tredje var hjelp til økonomiske prosjekter. Og der ser vi på om vi skal abonnere på tilskuddsportalene for å gjøre dette mye enklere, sånn at man kan ha noen involvere godt inn i lag og foreninger, invitere dem godt inn. Hva er dette for noe, og hvordan å sammenfatte alle tilskuddsordninger. Om man får, det var de over 3.500 da, og man må i hvert fall få samlet de tilskuddsordningene som ligger i kommune og fylkeskommune. Det er nå en fantastisk start, om ikke annet. Og så kan jo det generere igjen at man får samarbeidsprosjekter med kommune og lag og forening, hvis det er intensjonen da. Men nå har vi i hvert fall de 3. Som frivillig sektor selv sa at de ønsket, det var det de ønsket av Bodø kommune. Og det er en måte å gjøre det, på å rett og slett ta det på alvor. Mm. En avsluttende kommentar kan du få til denne. Ja, jeg tror at man kommer veldig langt med å respektere hverandre og prøve å forstå hverandres egenverdi. Og at frivilligheten aldri skal gjøre oppdrag for det offentlige. Men så har jeg lyst til å nyansere dette bildet med prosjektmidler opp mot driftsmidler. Fordi hos oss støtter vi kun prosjekter. Og 100 av de prosjektene som vi har til enhver tid er knyttet opp mot forskning. Og frie driftsmidler til forskning ville funket ganske dårlig. Og vi trenger å bygge kunnskap også, som er søknadsbasert. Men jeg er enig i at frie driftsmidler er det ideelle, men ikke alltid. Og så har jeg lyst til å bare si hvorfor vi driver med forskning. Fordi det er sånn faktisk at frivilligheten, når det er på et nasjonalt nivå, da, så har man noen ideer om hva er det som trengs kunnskap om. Og det er det ikke alltid det er samsvar med hva forskningsmiljøene selv mener er viktige problemstillinger. Så der har også frivilligheten en,
en rolle for å sette fokus på ting som kanskje fagfolka I kommunen, på universitetet eller høyskolen, eller politisk opptatt av. Så der har frivilligheten også en viktig rolle, men det et mangfold, og man må respektere det mangfoldet og hvem man når man møtes, så kommer man ganske langt. Tusen takk skal dere ha. Dere har kommet med gode eksempler, og dere har pekt på utfordringer og muligheter. Hjertelig takk. Flott at folk setter seg ned igjen, for nå starter del 2. Og den starter vi med en liten filmsnutt fra frivillig.no. Frivillige? Ja! Vil vi ha oppdrag? Ja! Ok, vi skal motivere dem, ikke skremme dritten ut av dem. Ok, la oss gå og vise natur og ungdom hva vi gode for! Ja! Ja! Dere naturister. Dere naturister, ikke det? Nei, vi jobber mest med å redde naturen. Da vi på feil sted! Vi har med en flott gjeng med frivillige her. Har dere noe oppdrag til oss? Vi har dessverre ikke et oppdrag akkurat I dag. Men jeg har hørt at Changemaker også trenger frivillige. Changemaker, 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 Changemaker. Da har jeg gleden av å invitere opp folkehelsesjefen I Østfold fylkeskommune, Knut Johan Rognlien. Aller først så har jeg lyst til å stille deg et spørsmål. Hvordan kan kommunen stimulere det lokale foreningslivet og invitere frivilligheten med på å finne de beste ideene for å fremme folkehelse og inkludering? Ja, jeg tror jeg skal svare litt generelt på det. Jeg tror det viktig at folk I offentlig sektor tar et skritt tilbake og vurderer seg selv litt, og hvor gode man som samarbeidspartner. Jeg har sett utrolig mye rart fra offentlig sektor I samarbeid med frivillighet opp gjennom årene, og jeg har gjort utrolig mye rart. Og jeg tror at klarer man å få til disse gode samarbeidsrelasjonene, så tror jeg forutsetningene for også å få til gode inkluderingstiltak, for eksempel, kommer til å bli mye bedre. Og Anne Gamme snakket litt før I dag om behovet for ledelse, som ett eksempel. Min erfaring at kommunale ledere har sin styrke I å drive ledelse I egen organisasjon. Det der de har makt, det der de har styringsmidler. Men når de skal drive ledelse ut mot sivilsamfunnet, så må de bruke helt andre virkemidler. Det forhandlinger, dialog, mobilisering, og det ikke alle offentlige ansatte trent I. Nei. Flott. Takk. Da skal du få lov å få ordet videre. Ja, jeg jo bedt om å si litt om hvordan vi samarbeider med frivilligheten for å nå folkehelsemål I Østfold. Og så jeg også bedt litt om å se om jeg kan komme med noen gode råd til dere som her I dag. Men før jeg begynner på det, I de årene jeg jobbet I fylkeskommunen siden 1997, hvor mange ganger har jeg I løpet av disse årene hørt frivillighet blitt omtalt som et overgripende satsningsområde? Jeg skal la det henge litt I lufta, og så kommer jeg tilbake til det etter hvert. Men aller først, jeg bedt litt å si om hvordan vi jobber med frivillighet I fylkeskommunen, men jeg kommer til å begrense det til å si litt om hvordan vi jobber med det gjennom det regionale folkehelsepartnerskapet vårt, som heter Østfold Helsa. Der deltar ulike frivillige krefter, men også alle kommunene, høyskolen, sykehuset, for å nevne noen. Og formålet med dette partnerskapet, det å realisere folkehelsebordene I fylkesplan for Østfold.
Hvorfor vi da såpass opptatt av partnerskap som vi Og her kunne vi ha snakket i timesvis, men bare noen få eksempler. Vi har supplerende kompetanse, vi som i dette samarbeidet. Frivilligheten har sine fortrinn, det offentlige sektor har andre fortrinn som vi kan ha felles glede av. Og vi bidrar til å utvide hverandres handlingsrom, og jeg skal gi noen eksempler på det. Et eksempel aktiv på dagtid, som et av idrettens flaggskip, hvor de hvert år har 2000 personer som deltar, og det mennesker som falt utenfor arbeidslivet av en eller annen grunn. Dette i all hovedsak finansiert av offentlig sektor. Vi holder oss i bakgrunnen, vi forteller ingen at vi med på dette, fordi at frivilligheten har en legitimitet som vi ikke har. Når vi gjør det på denne måten, så fremstår det ikke som et offentlig hjelpetiltak som kan virke stigmatiserende. I tillegg så har vi idretten helt åpenbart kompetanse på å få folk i bevegelse, som i hvert fall ikke jeg har. Sparebankstiftelsen blir oppmerksom på et godt folkehelseprosjekt som de hadde gitt noen kroner til på Skjønnehaug skole i Trøgstad. De ønsket å spre disse erfaringene i en langt større målestokk, sånn at de kunne gi et bidrag for å redusere sosiale ulikheter i helse. Så da hadde vi arenaen, vi hadde partnerskapet, vi hadde alle partnerne tilgjengelig, og vi eier til sammen alle skolene i Østfold. Det Sparebankstiftelsen hadde var jo økonomi, så de ga oss 26,5 millioner kroner. De lyses ut nå i disse dager, mye av det. Og her kan frivilligheten da søke sammen med skolene om å jobbe særlig med livsstilsrelaterte spørsmål, for eksempel fysisk aktivitet og kosthold. Vi har et samarbeid med Ungt Entreprenørskap og det regionale vitensenteret Inspiria. De har hver ca. 30 000 elevtreff, altså til sammen 60 000 elevtreff hvert år i Østfold. De går nå gjennom hele porteføljen sin for å vurdere hvordan kan vi snakke med barn og unge for å motivere de til å bli ansvarlige samfunnsborgere om 5 år, om 10 år. Og her prøver vi å motivere barn og unge til å bli frivillige, frivillige ledere, eller simpelthen deltakere i de mange tilbudene som frivillig sektor har. Nok et eksempel på at her går vi inn og bidrar med økonomi, for eksempel, mens andre partnere har andre ting de går inn med som gjør at vi utvider handlingsrommet vårt. Og her ser vi også at Henry-dukken til Røde Kors brukt, brukes på andre og tredje trinn. Og her snakker de for eksempel med Henry-dukken om hvorfor det viktig å være frivillig. Hva får vi igjen? Jo, vi får igjen venner, og de som møter disse barna forteller sånne glade historier om hvor utrolig stolte de blir, og de skjønner at mammaen og pappaen deres gjør en viktig jobb som frivillige i et eller annet lag. Vi lyser hvert ut år ca. 2 millioner kroner til kommunale folkehelseprosjekter, hvor kommunene kan samarbeide med frivillige, og det gjør de veldig ofte. Så dette rekrutteringsarbeidet i Fredrikstad for å skaffe flere unge frivillige et slikt eksempel. Det et behov for kompetanseoppbygging, ikke bare i offentlig sektor, men også i frivilligheten selv. Veldig mange frivillighetsverkere som ikke reflekterte nok, i hvert fall, synes jeg, på hvor viktig samfunnsbidraget faktisk Og dette jo, i løpet av året nå, så har vi da til sammen i løpet av de tre siste årene arrangert 5 frivillige konferanser. Og den her var blant annet WOFO med på, og andre frivillige aktører. Og hadde vi ca. 200 deltakere på den første av disse konferansene. Så hva får vi da igjen når vi samarbeider med frivilligheten? I vårt partnerskap så har vi målområder som går på det at vi skal mobilisere nærmiljø og lokalsamfunn. Vi jobber med sosial ulikhet, vi jobber med møteplasser, sosial nettverk, vi prøver å gjøre samfunnet bærekraftig. Og ikke minst så jobber vi for å øke befolkningens livskvalitet. Det hovedmålet vårt i Fylkesplan for Østfold. Og alle disse områdene jo frivilligheten jo superviktig. Så hva prøver vi da å bidra med? Og jeg har jo gitt noen eksempler, men her et annet eksempel. Det vi opptatt av, det jo å sørge for at det samarbeidet vi har med frivilligheten har en bærekraft og en langsiktighet. Så det handler om å få det inn i viktige planer, sørge for politisk forankring, jobbe med det vi kaller for kunnskapsbaserte tilnærminger. Vi har en del sånne byråkrater som for oss viktige. Men hva får da frivilligheten igjen? Og jeg tror, og Tone Torgersen var litt inne på det, hvis du får kommuner og fylkeskommuner til å lage dette, og da snakker jeg om frivillighet som et helhetlig satsningsområde,
så økes sannsynligheten for at den dagen et lokalt teaterlag spør om 10 000 kroner for å sette opp en forestilling, så øker sannsynligheten for at enten at de får pengene, eller at kommunen sier «Vi har ikke penger nå, men kan hjelpe dere på en annen måte». Fordi kommunen har skjønt at dette enkelte tiltaket, som alene kanskje ikke er så viktig, allikevel er superviktig når du ser den totale frivilligheten samlet. Og den forståelsen må vi få inn i offentlig sektor. En av de tingene hvor vi jobber med hva skal vi si, kunnskapsbaserte tilnærminger, er at vi lager, alle kommuner skal ha lokale helseoversikter, og vi skal ha regionale helseoversikter. Her et eksempel på hvordan vi lager den type utredningsarbeid forut for en plan om idrett, fysisk aktivitet og friluftsliv. Når vi gjør dette igjen, år etter år etter år, så kan vi følge utviklingen som er viktig. Hva skal så til for at en kommune eller en fylkeskommune skal bli gode på frivillighet? Og jeg tror mye av det jeg snakket om nå kjempeviktig i forhold til at du må bygge opp en solid teoretisk plattform i kommunen og fylkeskommunen for hvorfor frivillighet er viktig som et overgripende tema, fordi det kommer til å åpne opp så veldig mange andre dører. Du må ha bemanning, kompetanse. Så vi har nettopp tilsatt en frivillighetskoordinator i 60%. Og så må du ha en ansvarsplassering, fordi frivillighet har den karakteren at den griper litt sånn overalt, og det kan fort føre til at ingen tar det helhetlige overordnede ansvaret. Så det viktig med politisk forankring og forankring blant administrative ledere. Så vi velger å legge vår frivillighetspolitikk inn i det vi opplever som de strategisk viktige planene på regionalt nivå, og det det de som har en hjemmel etter planloven. Fylkesplan i hvert fall indirekt en slik lov. Dette regner vi som fylkets viktigste plan skal legges til grunn for all statlig og kommunal planlegging i Østfold, og det vi setter fokus på hvordan skal vi jobbe for å videreutvikle vår frivillighetskultur. Målsettingen, god livskvalitet for alle. Her ser dere eksempler på noe som arbeidsgruppen har sendt fra seg. Men jeg må ta noen forbehold, fordi nå skal dette leses av mine ledere, så skal det politisk behandles, og så blir det sendt ut på høring før sommeren. Men legg merke til en ting. Jeg kunne ha dratt fram veldig mange andre eksempler på ting vi gjør og har gjort sammen med frivilligheten. Nesten alt overlever. Veldig lite som ikke gjør det, og de gangene det ikke overlever, så er det som oftest gode grunner til det. Som om at vi har prøvd ut noe vi ikke har tro på. Og da tilbake til spørsmålet da. Hvor mange ganger har jeg hørt frivillighet har blitt omtalt som et helhetlig overgripende satsningsområde, og dere skjønner jo helt sikkert hvor jeg vil. 0 ganger på 18 år, men de mest oppmerksomme av dere hørte kanskje at jeg jobbet der i 20 år, så de to siste årene så begynner det å skje noe. Så jeg var litt ydmykt når jeg ble spurt om å komme hit og fortelle, fordi jeg føler at vi på starten av en reise, så jeg håper at om 3-4 år så vi kommet dit vi vil. Og så kan man jo spørre seg, hvorfor det noe sånn tilfelle at jeg mener at frivillighet ikke veldig høyt prioritert, hverken i kommuner eller fylkeskommuner? Offentlige organisasjoner har sitt hovedfokus på tjenesteyting. Når fylkesmannen for eksempel kommer og fører tilsyn med oss, så det ikke for å sjekke om vi gode på frivillighet. Det for å sjekke om de kommunale tjenestene holder den kvaliteten det skal ha. Og så det noe med frivilligheten selv da. Det ligger jo frivillige organisasjoners natur at de slåss for særinteresser. Og når de møter kommuner og fylkeskommuner, så kommer de ofte for å slåss for sine særinteresser, og det uheldig når vi snakker om frivillighet som et overgripende tema. Og de gjør det sikkert fordi de har opplevd at det gir gode resultater. Jeg skulle komme med noen råd. Et råd til i hvert fall de frivillige som kommer fra kommuner der de føler at kommunen har et stort forbedringspotensial. Samarbeid om høringsuttalelser. Hvis mange organisasjoner sammen jobber inn med høringsuttalelser inn mot kommuneplan, planstrategier, disse viktige kommunale planene, så sannsynligheten for å lykkes stor, tror jeg. Og der var resten av mitt foredrag kuttet. Men tiden min var vel sånn stort sett brukt opp, så det hadde dere kanskje forutsett, så dere kuttet meg før de 3 siste slidesene. Det grei. Takk for meg. Tusen
Tusen takk skal du ha. Vi kommer også til å få høre litt mer fra deg etterpå når det skal være en samtale her oppe. Neste innleder Frode Kyvåg, byrådssekretær i Oslo kommune. Det en ting jeg helt sikker på, Frode, så det at det ingen andre byrådssekretærer som har gått på 3000 meter skøyter på 5.47,5. Kan du bekrefte det, at du den eneste? Jeg vet ikke hvem av de andre som skulle ha vært i nærheten av det, nei. Nei. Men når det sagt, 5.45, den 40 år gammel og ikke mye å skryte av i dag. Ja, ja, men det allikevel en veldig god rekord. Den ble nå satt i 1962, ja, så det en stund siden. Det det. Før du skal holde foredraget ditt, så vil jeg gjerne stille deg et spørsmål. For hvem det egentlig som har ansvaret for frivilligheten i kommunen, i bydelene? Ja, nei, det jo bydelene. Definitivt. Men når det sagt, så ikke skremme vett av bydelene som synes man allerede har alt for stort ansvar. Vi skal være et overordnet organ med et overordnet ansvar til å legge til rette. Vi skal stimulere, vi skal motivere, vi skal inspirere her ute, slik at vi får den dialogen som med all mulig respekt kanskje har vært noe mangelfull så langt. Den vi ekstremt opptatt av. Vær så god. Jo, tusen takk. Ja, jeg Frode Kyvåg da. Sånn ser jeg ut. Beklager. Jeg har vært her før delvis i disse foran og mange andre, og jeg da innleder igjen et nytt forsøk på en øvelse jeg mestrer særdeles dårlig. Fatt meg kortet, 15 minutter en skam. I morgen skal jeg til Rendalen, der jeg får 2 timer. Fredagen skal jeg til Fredrikstad, der jeg får 2,5 timer. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Og som det ble sagt, jeg altså nå da byrådssekretær for KIF, kultur, idrett og frivillighet. Kastet inn i det, skjønte ikke hva som skjedde i valget. De kalte det kumulering, da får vi mange kryss, og jeg havnet da ikke bystyret, men i 10. etasje. Og har det kjempespennende for at jeg får lov til å holde på med det jeg har holdt på med hele mitt liv. Tidligere, gjennom veldig mange år, så har jeg sittet på den andre siden av bordet og sagt litt sånn sarkastisk, litt oppgitt, at politiske myndigheter tar oss i frivilligheten som en selvfølgelighet. Det må det snart bli slutt på. Nå må jeg moderere meg litt, etter å ha kommet på den siden av bordet som jeg sitter nå, men like fullt så har jeg en ekstrem oppfattelse av hva som skal til for at vi skal bli enda flinkere. Og derfor innleder jeg også et sånt lite lynforedrag i dag, som jeg gjør nå, med å takke dere. Takke dere for alt dere står for, alt dere gjør, for det ikke noe tvil om, og det 100% sikkert, at uten dere så stopper Norge opp. Uten Norge og uten frivilligheten så stopper det hele opp. Og det skal vi være veldig, veldig klare på. Og så det da spørsmålet, hva frivillighet? Hvem frivilligheten? Selv så har jeg holdt på med det hele mitt liv. Har vært medansvarlig for å skaffe til veie funksjonærer og frivillighet til å løse oppgaver i en sånn størrelseorden 50, 60, 70 000 dugnadstimer hvert år de siste 45 årene. Og jeg har gjennom det arbeidet også vært lykkelig og heldig og fått lov til å jobbe med veldig mange av dere. Om det nattravnere, eller uteseksjonen, eller bymisjonen, eller folkehjelp, eller alt måtte være. Jeg kjenner dere ganske godt, alle. Og har da en veldig, veldig behov for å takke. Denne sammenhengen så spør man seg, hva kan frivilligheten bidra med i forhold til folkehelsa? Hva kan vi bidra med i det som nå ambisjonene i forhold til unge og psykiske lidelser? Rusmisbrukere. Dette spørsmålet har jeg hørt stilt veldig mange ganger. Jeg tror ikke jeg overdriver hvis jeg sier det 20 år siden sist, eller første gangen. Og da sier jeg, nå har jeg en endelig forventning til at det virkelig skal skje noe. Vi står der, frivilligheten, som jeg da nå har vært med i alle disse årene, vi står og venter på de oppgavene. Og vi faktisk allerede og godt i gang med å gjøre det. Og hva det frivilligheten da kan gjøre? Jo, for meg så norsk helse, altså den norske folkehelsa, det livskvalitet. Det livskvalitet. Og hva handler livskvaliteten om da? Jo, det hverdagen vår. Det oppvekstvilkårene, det adferdsutviklingen, det alt vi i frivilligheten får lov til å være med og bidra med. Og der allerede gjøres det en formidabel jobb, uten at den kanskje har satt alt for mye i system. Og det akter vi å gjøre. Det vi har gjort i Oslo, og det jeg stolt av på de halvannet årene vi har sittet, det først og fremst å lage en frivillighetsmelding, som vi tør hevde, som ligger i byrådserklaringen, tør hevde både ambisiøs og samtidig oppnåelig.
Og jeg skal gjøre alt jeg kan for å være med og bidra til at det vi har lovt, det vi sier vi skal gjøre, det gjør vi. For å si det på godt norsk, jeg dritt lei politikerforakt. Jeg skal ikke være med og bidra til dem. Vi skal vise at vi gjennomfører det vi sier vi skal gjøre, og her ligger meldingen. I den frivillighetsmeldingen så sier vi veldig mye om hvordan vi nå skal legge til rette for en ytterligere forbedring av samarbeidet kommunefrivillighet. Hvordan vi skal gjøre det for å stille optimalt med lokaliteter i disposisjon, slik at frivilligheten får det de har behov for, og som de kan gjøre. Vi skal utvikle det opplegget i forhold til møteplasser i et flerkulturelt samfunn som tenker ganske annerledes enn vi gjorde bare for en 10-15 år siden, eksempelvis bibliotekene. Det vi god gang med å gjøre på Deichmanske, godt for den utviklingen så langt. Vi ønsker å legge forholdene enkle til rette i forhold til søknadsordninger. Det for komplisert og for vanskelig for alt mange. Jeg vet jo alt om det selv. Det skal vi også forenkle. Vi har fått lov til, og det var en fanesak for meg, og jeg kjempeglad for at vi nå har fått gjort det, ansatt en frivillighetskoordinator. Som startet 1. november, og som godt i gang nå, nettopp med å skape den dialogen, den linken mellom bydelen, frivillighetssentralene, og vi som skal jobbe aktivt der ute for å forbedre oss. Kjempeforventninger til det. Jeg tror på det, og hele systemet hos oss tror på det. I den settingen så har vi også gjort det litt annerledes enn hva som åpenbart har vært gjort tidligere. Vi forplikter de respektive avdelingene til å være med i denne prosessen. Det betyr at dette ikke et ensidig arbeid som knyttet opp mot KIF, altså de som har frivillighet til daglig og ansvaret der. Det også de andre avdelingene. Det finans, det de som holder på med sosiale tjenester, helse, det skole. Alle forpliktet til å ta en del av denne virksomheten, og det har jeg veldig tro på vil forbedre oss. Så spørsmålet, hva frivilligheten, folkens? Jeg fikk et spørsmål på idrettstinget her for en del år tilbake. Man lager jo alltid noen temaer som det skal jobbes med i de neste 4 årene innenfor idretten. Å være med på en kunnskapsturné, for da hadde man fastsatt at det skulle jobbes med de neste 4 årene. Det var 2 hovedtemaer. Det ene var en mer inkluderende idrett, og det andre var å rekruttere nye tillitsmenn og kvinner til frivilligheten, hvor en sleit. De motvillig erkjente at nå begynner vi å slite med å rekruttere nye tillitsmenn og kvinner. Det var i 2007, og for første gang i historien så ble det faktisk gjentatt i 2011. Og når jeg da ble bedt om å være med på den kunnskapsturnéen, så var jeg selvfølgelig positiv til det, og vi reiste rundt cirka, ja, vi var på en 35-40 steder i Norge. Alle steder vi kom uten unntak, så fikk jeg det samme spørsmålet. Vi strever og sliter med å rekruttere nye tillitsmenn og kvinner. Vi sliter i hverdagen. Har du noe god råd til oss? Noen gode råd. Og da sa jeg, jeg vil stille spørsmål andre veien. Hva gjør dere i dag for å rekruttere? Hvordan rekrutterer man folk inn i frivilligheten i dag? Jo, de aller fleste må jo erkjenne da. Det spørsmålet stiller jeg per i dag også og får de samme svarene. De har en sånn liten trussel undertone når de forteller at du kan ikke bare komme her og plassere unga og stikke inn, for jeg vil ta i tak selv. Og i tillegg så er det jækla dyrt å drive, så du får være med å samle inn penger. Det er de 2 beste argumentene du kan bruke hvis du ikke ønsker ett nytt menneske inn i frivilligheten. Hva gjør vi? Hva har vi gjort som tør å tillate oss å si vi har lykkes ekstremt godt gjennom alle disse årene? Jo, vi skryter litt ved. Vi forteller litt hva dette faktisk handler om. Hva er det vi driver med? Jo, det er samfunnsutvikling. Vi driver samfunnsutvikling. Gjennom det så får vi tilgang, adgang, muligheter til lokale politiske myndigheter til å fremme tankene, ideene, forespørselene våre. Det har vi ikke fått ellers. Det betyr at vi blir da med på en måte og påvirker utviklingen av eget lokalsamfunn. Om det er et fotgjengefelt du savner med skolen, eller om det er åpningstider i idrettssalen, hva det måtte være, så får du altså den muligheten. Så sier vi, det er også i dette, i den byggingen vi driver da av miljøet vårt, så er det også en egen utvikling. Det skal også være en vinn-vinn-situasjon. Vedkommende som takker ja, vedkommende som lar seg verve inn i frivilligheten, skal også føle at du har noe igjen for det. Hvis ikke, så blir det helt meningsløst. Det der vet jeg alt om jeg har sett i 100 år. Den som kommer og får beskjed lørdag ettermiddag at røra står der og vaffelgjerne der, håper du er til 8 og kommer i neste lørdag, de blir en stund, men ikke lenge. Men de som får lov til å løse ulike oppgaver, de som får en opplæring, de som føler at de utvikler seg selv, de blir, de kommer og de blir lenge.
Der jeg har holdt på hele mitt liv, så har vi 25 av dem i arrangementskomiteen. Vi har 22 års gjennomsnittlig fartstid. Vi blir ikke kvitt dem. Og hvorfor det sånn da? Jo, for det spennende, det meningsfylt, det mangfoldig, det noe jeg har noe igjen for selv. Jeg vet ikke hvor mange attester jeg har skrevet ut til folk som ønsker å ha en bekreftelse på det de har gjort der oppe i denne turneringen, med seg inn i arbeidslivet, og fått jobbe på det. Det altså, det meningsfylt, det mangfoldig, og det en arena hvor jeg blir en form for premissleverandør. Hvordan man jobber da hvis folk skal virkelig bli interessert og føle dette engasjementet, den utfordringen, det som ligger i mulighetene? Jo, det å skape dette opp det. Jeg har ikke gjort noe til hele mitt liv, jeg. Det var en tidlig periode i mitt unge liv hvor jeg kalte meg direktør, generalsekretær, landslagssjef i håndball, det var ikke måte på. Firefargans visitkort med trykk på begge sider. Jeg skjønte etter hvert at det der var ganske pinlig og bare dumt. Jeg og var aktivitetsansvarlig. Legger forholdene til optimalt rett for at flest mulig skal føle at dette det jeg vil være. Og da kommer engasjementet, da kommer eierskapet, tilhørigheten, alt som må til for at jeg skal bli der. Den tilhørigheten, den entusiasmen, den smittsom. Og det jo bare å få smitta flest mulig da. Det har vært min oppgave de siste 100 årene, prøve å smitte for å vise hva dette faktisk handler om. Da øver vi, trener vi med de respektive på samme måte som nømmen hvilken som helst annen utøver. Og det min kanskje litt naive, men allikevel klare målsetning om at sånn skal det se ut i Oslo om 4 år. Der ute skal vi ha en plan, en strategi, en filosofi, et perspektiv som sier noe om hvordan vi opptrer, hvordan vi skal forene frivilligheten, hvordan vi skal gå sammen og jobbe. Blant mange fanesaker så har jeg en spesiell som jeg håper og tror at vi i ferd med å få til nå. Den presenterte jeg for øvrig første gang for Djupdal, deretter for Sigrid Halvorsen, også for Rune Gerhardsen, som handler om samarbeid mellom lokal frivillighet, lokal skole og lokalt helsevesen. Og spesielt mot AKS. Den skal dere få se etter hvert nå. Jeg har vært der ute, jeg har holdt 70 foredrag minst for de som jobber i AKS, med all mulig respekt for øvrig, vet dere hvem de driver med. De sitter og perler hele uka. Vi vil drive sosial ferdighetsutvikling. Vi vil ha folk i fysisk aktivitet, for den også hører med på den mentale siden. Det mentalt arbeide på grunnleggende basis, uten at vi engang vet om det. Men hvis vi får satt dette noe mer i former nå, når det kommer direktiver fra både kommunalt og offentlig hold, så ser vi selv hvilket potensial vi alle representerer. Både i kommune, i fylke, i idrettslaget, i en hvilket som helst velforening. Alle har den muligheten. Og vi skal forene den frivilligheten. Og vi skal la de som gode få lov til å lære de andre. Altså det ingen grunn til at Furuseth skal sitte alene med Alna-skolen, som en opplæring for å få unge mennesker inn som frivillige. Det skal alle de andre 14 bydelene få lov til å høre om. Når Grorud har et kjempeprosjekt med eldre hjelper yngre, yngre hjelper eldre, så skal de andre også få lov til å ta del i det, så skal vi utvikle det. Det var de 15 minutter jeg fikk. Dere skjønner at jeg synes det er både litt pinlig og litt nesten uforskammet. Men jeg håper jeg har gitt dere budskapet om titte Oslo. Se hva vi gjør det neste tida. Dere som nært mot oss, enten i form av bydel eller frivillighetskoordinator eller hva det måtte være, bare ta tak i oss, for vi skal stå ved alt vi har lovt. Og håper og tror at mange vil etter hvert ta etter. Takk skal dere ha. Vi er flere som glad i Oslo, Frode, og da vil jeg gjerne takke mange deler av Oslo, for eksempel kirsebærtrærne som blomstrer på denne tiden av året oppe i Kjølbergata. Jeg vil takke fine frøkner oppe på Frognerseteren og til og med dopdealerne rundt Alexander Kiellands plass. For romenerne bort på Vaterland, stand i Kongsbergknekken foran Oslo S, for det Oslo for meg. Det et mangfold av nasjoner og variasjoner, og ikke minst et jævlig godt kollektivt trafikktilbud. Så for linje 5 og 19-trikken,
For Tøyen sentrum med 20-bussen hele veien til Majorstua fra øst, blokk og arbeiderbolig til vest, kant og en sveitservilla og alle de fantastiske menneskene man kan møte på veien der. For han som samler flasker rundt Sagene kirke til hun som drikker kaffe med bare melk i bort på Soljeplass. Til Ali ned på sjappa si som har kompispris på en colaboks til en tie fortsatt. Takk, Ali. For at hele verden kan samles i verdens minste storby uten å flekke tenner. For at det finns et samhold her som har dannet rundt 22. juli vi aldri glemmer. Finns gode venner som har bundet sammen av bare byen de bor i. På tvers av hva den sekken deres har fylt opp av med historier. Så for alle gode tiltak, Agenda X og 24-7 og hele Frivillighets-Norge og dere som jobber frivillig kan applaudere dere selv. Ja, ja, kan vi gjøre. For selv om meningen med livet kanskje ikke finnes her når det vinteren her, og det kaldt og det smerte, så kan vi trøste oss med at det nesten bare hele året. Så er det 2-3 måneder der som så sykt nice, og det Oslo faen meg verdt det. Så for en sommerdag og slaraffenliv i Sofienberg. For et nakenbad ned på sukkerbiten rundt nattestider med midnattssolen i øya. En båttur rundt ut på Oslofjorden eller gåtur rundt ut på Hovedøya. Noen sene kvelder nede i Torgata hvor jeg lever i nuet og hun lar meg leve i trua. Hånd i hånd og lekende lett. Vi flørter oss over eventyrbrua. Har Akerselva til venstre og Akerselva til høyre. Må vifte videre vennlig en som er villig til å gjøre oss bitte litt høyere før vi plukker opp noe møkkamat fra Bislett Kebab på Grynerløkka og dumper inn på et narspill oppe på Birkelunden. Her ender det med at vi står på toppen av bygningen og kikker ned på Oslo by litt sånn når den glinser litt og den danser litt, litt i soloppgang og på høyre hånd har jeg en Tinder-date og det funker sånn passe greit. Vi snakker om sånne viktige ting, om hvem vi er og hvem de der nede er. Og... Men viktigst av alt så sverger vi til at vi skal aldri flytte, men alltid bli her. Vi sverger til at vi skal aldri flytte, men aldri bli her. Altid bli her. Takk, Oslo. Siden dere har satt og hørt på Tørre Frode Kyrvåg så lenge nå, så tenkte jeg at jeg skulle løse opp med enda en lite kort dikt. Og jeg skulle gjerne ønske at for 10 minutter siden så var jeg på Tøyen og trodde jeg skulle møte opp her 13.30, så jeg har fortsatt litt sånn svett etter sykleturen. Så jeg skulle veldig ønske at jeg visste hva jeg gjorde. Jeg skulle ønske jeg kunne fortalt om gull og grønne skoger, om en dans på roser og et slags plettfritt sinn opp i hodet. Jeg skulle ønske jeg kunne fortelle om en sliter, litevis, med blod, svette, tårer, en som våken når andre sover, en som kjemper i motvind, knekker sammen, kommer seg til topps, og når enden god, er allting så godt, men hadde ikke vært sant det heller. Så jeg forteller om noe øyeblikk imellom, eller luktene på veien, om trollskjegget i granskogen, om festismysteriet på barneskolen, om olabilprosjekter, treete drømmer, doble sømmer, lydløse bønner, om håpløse sønner, 10 tomme tønner, om søvnløse netter, 3 eller 5 retter toppen med trøffelmajones og hasselnøtter, eller trendsettere som i lettere demente med helt perfekte buksebretter, eller fortell dem alle fabler om hjemvendte soldater, marsjerende taktfaste brigader med oppbrukt og nedlagte sabler, om kamuflert ugjenkjennelige sjakaler med tilbakelagte mil, er uknekkelige kabaler, om pompøse desertører som skåler og søler i utsøkte saler, skjult bak urokkelige fasader, om russiske tesarer som bader i gull og tekstiler blant stilige basarer, om tiurleik og paringsritualer som høystående overgrep av romerske katolske kardinaler, og fortalt at fortapte suverene stater flyr som skadeskutte purpursvaler, pakket inn i multirim og metaforiske salater, om genetisk fremstilt artistisk avanter og fortalte at grasset er grønnere på slang i andre sager, om brysomt monotone dager, om han som sjangler og snubler, faller og synker og føler at ingen strekker hånden, bare alltid minnes på at han hører til på bånden. Fortell om han. For om han blir ikke nok fortalt, fortell dem det. Og uansett hva du sier, tar jeg ett ord av gangen, se hvor langt det kan ta deg. Husk å vise dem hva du god til, bare litt til, tro til, bare gro litt grann mot til. Du på 9998 timer nå, bare 2 til som kreves. Bare kjør på eller lev her og dø her forgjeves. Bare gjør dette fra hjertet. Bare tør å føle på smerte. Er du støkt mellom stein og et hardt sted? Bare spør deg selv om det verdt det, og til, bare slipp det. La verden være verden litt. La pennen være sverdet ditt. La vinden fylle seilet sitt og bare peile hele veien ditt i et øyeblikk. Som bare ditt. Som bare mitt. Som har ingen og som har alle sitt. Ta og fortell dem det. Takk.
Kjære Marius Abrahamsen fra Slam-kollektivet. Dette var skikkelig bra. Tusen takk. Neste innleder generalsekretær i Venstre. Trond Enger, du har vært engasjert i svært mye. Blant annet tidligere har du vært generalsekretær i både LNU, 4H. Du har vært styremedlem i Frivillighet Norge. Og også styreleder i Miljøagentene. Da ordet ditt. Takk. Vær så god. Hører dere meg? Ja. Ikke bare etter Frode Kyvåg, etter slampose også, så det føltes som en hoppe etter mange gode innlegg. Jeg har jobbet mye med frivillighet og har forstått oppdraget mitt her i dag til å snakke litt om det jeg kaller for breddefrivilligheten, som et uttrykk for den frivilligheten som dere ser i hele landet hver dag, som til stede der dere bor. Så kan man jo tenke at det kanskje finnes en topp frivillighet også, en som man ser på TV, en som man kan delta i og som foregår nasjonalt. Men jeg veldig glad i den bredde frivilligheten, den frivilligheten som skjer overalt og hele tiden. For meg den best uttrykt gjennom et eksempel. Når jeg var generalsekretær i 4H, så var jeg veldig mye ute på mange arrangementer rundt i hele landet. Og en gang så hadde Norges Jeger- og Fiskeforbund opplæring av ganske små 4H-ere i hvordan de skulle fiske i et vann. Og da var det ganske mye opplæring inne på land først. Skulle lære å bruke fiskesnøre, skulle ha på agn, man skulle lære om litt forskjellige fiskearter man kunne få ut i dette vannet. Man skulle ha på redningsvest, og det var en rekke regler for hva man skulle gjøre før man kunne gå ned og prøve denne fiskingen. Og så til slutt da, før man skulle gå ned, så spør hun instruktøren. Ok, nå skal vi gå ned til vannet. Hva det viktigste dere skal huske på nå? Og alle var litt sånn, bortsett fra en gutt som står helt bakerst. Og han vet svaret, og det ser du på hele han, at han har tenkt ut det. Så hun sånn, ja, hva er det viktigste å huske på nå? Det viktigste å huske på å ha det gøy. Og for meg det mitt råd, eller mitt overordnet råd, til alle som skal jobbe med barn og unge og folkehelse, på en måte han lille gutten som sier at det viktigste å ha det gøy. Fordi det så mange råd om ulike fisker og fiskesnører, og ting vi må passe på når vi jobber i frivilligheten, at du fort kan glemme at det viktigste når du jobber med barn og unge og frivillighet, at man skal ha det gøy. Og jeg klarer heller ikke å dy meg når jeg så gjennom deltakerlista, mange fra kommunene som her, og som jobber med de frivillige barne- og ungdomsorganisasjonene. Vet dere hva slags fantastisk ressurs denne barne- og ungdomsfrivilligheten er? Og jeg kommer jo fra denne kulturfrivilligheten. Natur og ungdom, for eksempel. Det det eneste landet i verden som har en barne- og ungdomsbevegelse som så opptatt av miljøvern og som har så stor innvirkning på politikk. Den stiftet i 1967 og har over 7000 medlemmer og 50 lokale lag rundt i hele landet. Sikkert i mange av deres kommuner. Hyperion, eller Kandu, Kreativ Aktiv Norsk Data Ungdom, eller Hyperion, Norsk Forbund for Fantastiske Fritidsinteresser, som satt bak og stilte spørsmål i stad, en ganske ny organisasjon, har 20000 medlemmer og over 100 lag rundt i landet. Det folk som driver med rollespill, med dataspill og andre fantastiske fritidsinteresser. Og disse møtes jo og deler denne interessen for det de har. Du har 4H Norge, som jeg har vært i, 17000 medlemmer, 550 klubber rundt i hele landet. Du har musikkorps, du har speidere. Og det som
Jeg mener, det typisk norsk å være medlem I en organisasjon. Og det har vært en del debatt om dette medlemsdemokratiet, og om det på en måte på vei opp eller ned. Jeg tror ikke det så viktig. Det kjempeflott at det kommer nye typer frivillighet, men den fantastiske frivilligheten som finnes I de medlemsbaserte organisasjonene, tror jeg det viktig å ta vare på og bygge opp under. Og det jo, kanskje ikke mange tenker på, vet ikke om jeg tenker på det ofte, men det lovverket som vi har. Så for å stifte en forening, så trenger man tre personer, et stiftelsesmøte og et sett med vedtekter. Altså, det veldig få andre land sin lovgivning som gjør det så enkelt å kunne skape et fellesskap sammen, og forplikte seg sammen og skape noe som ikke finnes fra før. Det derfor frivilligheten det en arena for alle, står det, som et, kanskje et spørsmål eller som en påstand. Altså, den jo for alle. Det ikke alle som med, men det helt mulig for alle å bli med I frivilligheten. Jeg tror det viktig, vi har hørt en del tidligere, snakke om frivilligheten som en ressurs. Og det helt enig at det en ressurs, men det en utrolig sterk ressurs, men også en skjør ressurs. Og noen ganger så opplever jeg at politikere, både lokalt og regionalt og nasjonalt, kanskje kan ta litt for lett på hvor sårbar den ressursen kan være. Det tar veldig lang tid å bygge opp de sivil eller de strukturene som skaper fantastisk aktivitet. Men de kan bli borte på nesten på dagen omtrent. Tenk dere på alle på speiderne som har kjøpt inn kanor og som har de et sted, på musikkorps som har instrumenter, korps, på natur- og ungdomslag som har historie tilbake, som har kanskje til og med foreldre nå som var med I natur og ungdom selv, eller I Blekkulfs miljødetektiver, og som har lyst til å tilby det samme til barna sine. Altså den ressursen og de tradisjonene som ligger I de frivillige organisasjonene, tar lang tid å skape og bygge sterke, men kan rives veldig kjapt ned. Og det håper jeg at når man samarbeider med frivilligheten, så må man forstå hvor sårbar den frivilligheten når man skal be de om å jobbe med oppdrag, eller med for eksempel folkehelse. Mitt spørsmål til dere vet dere nok om de frivillige organisasjonene I deres kommune? Mitt inntrykk eller så det kommet et nytt verktøy, som heter Frivillighetsregisteret. Så alle organisasjoner I Norge har mulighet til å registrere seg der for å få et såkalt sånt, organisasjonsnummer. Men det altså et fantastisk søkeverktøy for å finne frivillige organisasjoner I egen kommune, nettopp for å få kontakt med de små organisasjonene, de organisasjonene som, som man kanskje ikke kan se I, på en måte det, I det daglige. Og det denne frivilligheten jeg ønsker at dere skal ta vare på eller ta med dere når dere skal jobbe med de frivillige organisasjonene. Og de frivillige organisasjonene jo åpne for alle. Ofte møter vi på en måte en del spørsmål I mange frivillige organisasjoner om de frivillige organisasjonene bare for de ressurssterke eller for de som har, har midler til å delta. Mitt inntrykk jo at det I de frivillige organisasjonene så får alle delta. Og det har vært noen som har vært innom det tidligere også, om at det kanskje et sted for de litt rare og de som ikke finner seg til rette andre steder. Mitt inntrykk at det, I de frivillige organisasjonene så finner alle et sted for seg. Og at de frivillige organisasjonene veldig flinke til å være åpne og inkluderende. På sitt beste så de det. Og at de skaper ressurssterke mennesker ut av det å delta I organisasjonslivet. Og det nettopp det denne folkehelsemeldingen, strategien, handler om. Så tror jeg at det viktig at vi ikke balanserer, at vi finner en måte å ivareta disse frivillige organisasjonene, både opp imot det kommunale tilbudet som man har på den ene siden,
Og det som på den andre siden ofte blir en del markedsaktører som tilbyr en del fritidstilbud. Det som fantastisk med de frivillige organisasjonene at du kan komme inn og delta i det fellesskapet bare ved å melde deg inn og bare ved å si at du har lyst til å være med. For det sånn de frivillige organisasjonene er jo at det eneste du trenger å gjøre å melde deg inn, så får du ta del i alt det den frivillige organisasjonen har bygget opp tidligere. Du får bli med i korpset. Du må ikke kjøpe et instrument, men de har et instrumentlager, de har uniformer. I idretten får du ta del i alt det som det idrettslaget har bygget opp. Du må ikke betale deg inn og si sånn, nei, nå har vi holdt på i 20 år, så nå koster det 20 000 å bli medlem, for nå har vi bygd idrettshall og vi har gjort mye annet. Nei, du får bli med, du kan melde deg inn, og så får du ta del i hele det fellesskapet. Og når du slutter å betale medlemskontingent, så får du ikke noe med deg heller. Du får ikke sånn, nei, nå har vi bygd opp, så nå har vi mye større omsetning og skapt masse verdier, så nå skal jeg ha med meg en andel ut. Det gjør de jo heller ikke. De frivillige organisasjonene lever jo som organisasjoner videre, og som overleveres til de neste medlemmene. Og det å bygge på disse strukturene og skape de verdiene, det tror jeg på en måte et viktig fundament for de frivillige organisasjonene, for å kunne yte den, det kommunene ønsker at de skal, bidra til folkehelse, til utjevnende ulikhet. For det jo i de frivillige organisasjonene man ofte finner, som har sagt i starten her i dag, meningen med livet. Eller om det kjæresten sin, eller om det venner. Det med de frivillige organisasjonene man reiser på sommerleir. Det på en måte der, når man ferdig med jobben, og man har lyst til å gjøre noe, så det jo der ofte, i de frivillige organisasjonene, man lever livet sitt da. Får den livskvaliteten. Og det jo tilbyr det til flere. Så for å gå inn for landing, ser jeg. Hva tror jeg det beste man kan gjøre for de frivillige organisasjonene? Jeg tror gode lokaler til å møtes, som også var innom tidligere her, det et enkelt tiltak, og som jeg vet mange frivillige organisasjoner sliter med. Lagre til å ta vare på utstyr. Skolering av ledere. Og så mange organisasjoner jobber med å være åpne og inkluderende, og kunne ta med flere. Men det å få skolering lokalt av lederne sine, tror jeg kan være et veldig enkelt tiltak for å få til bedre frivillighet i en kommune. Jeg tror det lurt å gå bredt ut og få med alle organisasjoner, bruke frivillighetsregistret til å finne flere. Og at man også bruker en del tilretteleggertilskudd og tilbyr det også til de frivillige organisasjonene, slik at folk kan bruke det også i frivillig arbeid. Der jobber også det mange av de frivillige organisasjonene som har mulighet til å få midler fra sentralledene sine til å ta med flere på det, eller på en aktivitet. Jeg ser tiden løper fort, så jeg tror jeg skal runde av der. Men ta vare på den skjøre ressursen som frivilligheten i deres kommune. Fordi det så lett å miste den. Og hvis ikke dere dyrker den på en god måte, så kan det være verdier der som går tapt. Og det jo nettopp det med den, alle disse oppdragene, som også har vært en debatt om tidligere, som kan gjøre det krevende for disse frivillige organisasjonene å bidra. Tusen takk. Tusen takk skal du ha for et inspirerende innlegg. Da vil jeg be deg om å ta plass her, fordi nå skal vi ha en ny spørsmålsrunde. I tillegg vil jeg invitere opp igjen Trond og Knut Johan. Og i tillegg Sturla Stålseth. Du styreleder i Frivillighet Norge. Hjertelig velkommen til dere. Skal vi sitte? Ja, vi skal sitte. Ja, så fint. Setter det her, dere. Ja. Det
første spørsmålet går til deg, Trond. Hvordan øker man forståelsen for fri frivillighet for politikere og administrasjonen? Det enkle svaret, tror jeg, jo kunnskap. Altså kunnskap om hva frivilligheten faktisk i egen kommune. Jeg opplever jo, altså det mange politikere som deltar, men man kan kanskje mye om sin egen frivillighet, om man deltar i en organisasjon, men kanskje gå fra litt sånn anekdotisk kunnskap om hvordan det var i den ene bevegelsen man kanskje har vært mye aktiv, til å få seg et litt bredere perspektiv på hvordan frivilligheten fungerer i mange organisasjoner. For den så veldig forskjellig fra kanskje kristne organisasjoner, til speideren, til korps, til data, til idrett. Altså det veldig mangfold i hvordan folk utøver den frivillige aktiviteten. Og det tror jeg altså en kunnskapsbasert tilnærming til de frivillige organisasjonene, tror jeg skaper den respekten for de organisasjonene, og gjør den friere på den måten at den kanskje blir mer fleksibel, og treffer bedre de frivillige organisasjonene som man ønsker å nå. Nettopp. Frode, hvilke to ting erfarer kommunen at frivilligheten kan gjøre bedre for at samarbeidet styrkes? Ja, i den forholdsvis korte perioden vi har sittet i så langt, så det vel en to-tre ting som har vært så åpenbare at vi starter der. Vi legger jo en langsiktig plan nå over en rekke områder vi har lyst til å bli mye flinkere på, men det aller første vi skal sørge for at alle mulige og umulige lokaliteter blir stilt til disposisjon for frivilligheten. Der tror vi at det mye å gå på, og vi tror fremfor alt at det vil bedre situasjonen for de frivillige på en betydelig måte ut fra hva de sliter med i dag. Det andre å kommunisere. Og derfor som jeg også sa tidligere i dag, at det å ha fått en frivillighetskoordinator nå på heltid, som har en overordnet mulighet til å skape de dialogene mot frivillighetssentralene, mot bydelene, tror vi veldig på. Og det merker jeg også selv. Jeg har vært ute på samtlige bydeler allerede, og det har også min byråd, og det skal vi fortsette med. Så det å kommunisere der ute med de det faktisk handler om, i stedet for å sitte på rådhusetsettende mailer, vi helt trygge på riktig. Det det. Vær så god. Det som vi gjerne hadde sett hadde vært at frivilligheten seg imellom var flinkere til å samarbeide enn det de fordi vi tror det et stort potensial hvis vi klarer å få viktige krefter innen frivilligheten til å trekke mer i samme retning. Men det her et vanskelig farvann. Vi har frivillige organisasjoner som kommer til å si rett ut at vi har ikke lyst til å samarbeide med de der. Og på en måte så kan jeg skjønne det også litt, for samarbeid vanskelig, og hvis du allerede bruker massevis av fritid på å gjøre en samfunnsinnsats, og så kommer kommunen og sier at i tillegg så må dere samarbeide med de. Men potensialet der, men samarbeid med frivilligheten, det et minefelt på mange ulike måter sett fra det offentlige ståsted. Et annet eksempel, vi ønsket å prøve å systematisere dette med organisasjonsopplæring, og hadde noen tanker om hvordan vi kunne hjelpe frivillighet med det, og fikk klar beskjed, hold dere i bakgrunnen. Dette vårt felt. Dette en del av kjernevirksomheten til vår organisasjon. Så, som jeg sa, vi har gjort mange feil, og vi lærer underveis i marsjen, men det veldig mange hensyn å ta da, når du skal samarbeide med frivillige. Sturla, hvordan kan det offentlige stimulere til at flere engasjerer seg i frivillig arbeid? Jeg har lyst til å si, nå har det vært sagt utrolig mye bra på denne formiddagen til nå. Det er en fantastisk stripe med innlegg som vi har hatt hele veien, med konkrete og kunnskapsbaserte tiltak som man kan gjøre. Men nå setter det litt på spissen, så kunne jeg si at på den ene siden kan det offentlig gjøre ingenting. På den andre siden alt mulig. Og begge deler sant. Fordi det ikke det offentlige, det nettopp noe ved selve ånden i frivilligheten, at det ikke det offentlige som drar det fram. Det som en plante i jorda, du kan ikke liksom dra den opp. Du kan ikke få den til å vokse ved å liksom trekke den opp politisk. Og sånn sett så det noe med det som flere hadde vært innom, det om å gjøre å ligge unna på ett nivå. Fordi det handler om å respektere det som selve kjernen i frivilligheten, at det kommer nedenfra og innenfra, og fra hjertet og fra engasjementet. På den andre siden så vet vi at du kan plante, du kan gjødsle, du kan sørge for å verne.
Og det det offentliges rolle å bidra med på mange mulige måter. Og her har vi hørt mange gode eksempler på hva denne gjødslinga og hva denne verninga kan være. Den må ikke være hardhent, den må ikke være for instrumentalisert, at vi vil at du skal vokse og bli akkurat denne planten, for den har vi bruk for her skal det bli skygge, eller her skal det bli bedre luft, eller hva det skal bli. Det fine bieffekter, samfunnsmessig veldig viktige, men det ikke det offentlige som skal gjøre det sånn. Men offentlige skal være med oss og skape større rom for frivilligheten. Dette rommet nettopp ikke frivilligheten, men det det rommet som dette får lov til å utfolde seg i til alles beste. Her nikkes det, så det enighet om dette, eller? Ja. Jeg la merke til at du sa noe om utfordringer knyttet til samarbeid. Folk jo ofte skrudd sammen sånn at man har ikke lyst til å endre seg så mye. Men hva gjøres da når noen sier at jeg har ikke lyst til å samarbeide, jeg har ikke lyst til å gjøre ting på en annen måte? Har dere noen eksempler eller noen ideer om hvordan løse opp til et bedre samarbeid? Ja, i det offentlige så bruker vi ofte pisk og gulrot, da. Og pisken kan ikke bruke overfor de frivillige, så da det jo kanskje mer å lokke og prøve å motivere og overbevise, men som jeg snakket litt om innlegget mitt, at en, det å drive kompetanseoppbygging, også overfor de frivillige, tror jeg en strategi som har noe for seg, og så, som veldig mange andre har snakket om, som vi også jobber med, skap møteplasser. Du må få folk til å treffe hverandre, bli kjent, utveksle verdier, og da tror jeg det en grobunn for å samarbeide. Og så det jo også sånn da, at veldig mange jo ikke bare frivillige i en organisasjon. De frivillige i mange organisasjoner, eller i hvert fall to. Og det kan også være et utgangspunkt for samarbeid. Kunne jeg bare føre til, vi lever i en kultur som har overtatt konkurranse som en grunnleggende verdi i alle forhold. Konkurranse veldig bra noen steder, i idretten og i markedet og sånn. Men vi har fått en sånn nedavlæring faktisk av hva det vil si å samarbeide. Frivilligheten og ideell sektor faktisk det stedet hvor vi nødt for å samarbeide, hvor vi lærer å samarbeide. Og det et bidrag til samfunnet som sådan, som frivilligheten står for. Og så det viktig da, som du sier, at det samarbeidet som frivilligheten skal ha innad, at det må ha forståelse for nettopp de ulike initiativene og egenarten til det mangfoldet som finnes i frivilligheten. Det vet vi veldig godt i Frivillighet Norge, som vi representerer hele dette brede, dette mangfoldet i frivilligheten. Og så har vi dette som et felles redskap for å si at ja, men vi også en samlet sektor. Trond, vil du kommentere først før Frode? Jeg tror det noe av utfordringen for frivilligheten når det gjelder samarbeid også at det veldig mange som vil samarbeide med frivilligheten. At kommunen, fylkeskommunen, du har jo ofte private bedrifter som kanskje har lyst til å sponse eller ha et eller annet samarbeid på den måten. Du har også Fritt Ord, Ekstrastiftelsen, Sparebankstiftelsen, en rekke store givere som på en måte du kan søke. Altså, du inngår et samarbeid da, når du får støtte. Du har en rekke direktorater, du har departementene. Det på en måte, for ikke å snakke om en rekke paraplyorganisasjoner innenfor frivilligheten som forvalter en del midler. Altså det på en måte ganske komplisert å være en frivillig organisasjon og klare å navigere i hele det feltet. Så jeg tror det, hvis man har en av de samarbeidspartnerne som jo her, er kanskje å både vite litt om alle de andre aktørene som samarbeider, og ha en respekt for at at de frivillige organisasjonene også samarbeider med mange andre, og at det liksom det mange som ønsker å være i en dialog med frivilligheten. Det jo i seg selv positivt, men det altså krevende for mange organisasjoner. Altså, når du på en måte det jo noe du helst vil drive med, om det å spille korps eller spille fotball, eller det jo ikke, det ikke for å samarbeide med mange aktører du i utgangspunktet gjør det. Det for å drive den aktiviteten. Frode? Altså, frivilligheten et speilbilde av samfunnet for øvrig. I det øyeblikket vi erkjenner det, så skjønner vi at vi får noen sånne utfordringer. Eksempelvis uvennskap, konflikter, ja, hva det måtte handle om. Da jeg så naiv, det mulig det, og jeg har sagt det nå på huset i flere måneder. Jeg vil ut og fortelle i bydelene, de som implisert, de som har lyst til å høre og lyst til en jobb, om hvordan vi driver i frivillighet. Da. Altså vi øver konflikt. Og vi naturliggjør konflikt. Og hvorfor kommer den da? Jo, vi forskjellige. Det ikke to mennesker som like.
Vi har ulike syn, ulike interesser. Vi føler oss presset, provosert. Av og til så det respektløst. Altså, vi øver på det og naturliggjør det. Det vil være utrolig rart om ikke konflikten også oppsøkte frivilligheten. Så jeg helt enig i forhold til kunnskapsutviklingen, kompetansehevningen. Vi øver der også. Vi øver sosiale ferdigheter, empati, fellesskap, samhandling. Alt dette, det skal være jækla rart om ikke bydelene våre har lyst til å være med og prøve å realisere det. Og der da jeg igjen sier kanskje litt naiv, men jeg helt sikker på innersiden at jeg skal få det til. Og da får vi ikke de hyppige konfliktene, da får vi ikke den kunnskapsløse gjengen som holder på. Ja, og så tror jeg at samarbeid kan også på en måte stimuleres på et litt overordnet mål. For eksempel når vi snakker om dette med møteplasser. Ved at, og her kan offentlig ta et ansvar rett og slett ved å hjelpe til å skape en felles virkelighetsforståelse i forhold til hva som utfordringsbildet, for eksempel barnefattigdom. Og da behøver ikke 100 forskjellige organisasjoner å koordinere timeplanen sine, men de har et felles mål som kan også være et utgangspunkt for et samarbeid. Jeg har lyst til å fortsette litt knyttet til en annen utfordring. Hvordan bidra til bedre folkehelse blant nybosatte flyktninger? Hva tenker du om det? Jeg kan gi et eksempel på hvordan vi jobber med det. Ja. Som fylkeskommunen da initierte, så inngår vi samarbeid med flere kommuner hvor vi videreutvikler introduksjonsprogrammet. Og vi går da inn med penger og lønner folk i Halden for eksempel, hvor de som da deltar der på introduksjonsprogrammet, det er sånn cirka 70 stykker i året, må hospitere ett år i en frivillig organisasjon. De skal være med på valgkomité, de skal være med i styrearbeid, de skal være med på de frivillige aktivitetene, og den måten får de et større sosialt nettverk, og de lærer om organisasjonsdemokrati og samfunnsforståelse. Det flotte med det er at kanskje den viktigste grunnen til at vi gjør det er jo for å få dem inn i arbeid. Fordi vi vet at veldig mange jobber blir ikke lyst ut. Du må kjenne noen. Og ved at de er aktive i det frivillige, så blir de ikke bare kjent med arbeidsgivere, men arbeidsgiverne blir kjent med dem og blir trygge på dem. Så det kan være et eksempel. Mm. Jeg har lyst til å utfordre salen litt også. Ja. Er det noen som har noe på hjertet, noe de vil spørre om, noe de vil kommentere, så er det anledning til det. Ja, jeg har lyst til å si litt grann om det med samarbeid, for jeg kom fra Eidsvoll kommune og er leder for frivilligsentralen der. Og har fått en del unge, nye mennesker inn på mitt kontor som ønsker å starte en ny organisasjon som heter Vi bryr oss om Eidsvoll. Som heter? Og det er, Vi bryr oss om Eidsvoll. Mm. Og den har vi nå startet, og det skulle være en samarbeidsorganisasjon. Og det med samarbeid blant alle lag og foreninger er ikke lett, som dere sier, men vi snudde litt på det ved å si... Først så sa vi at vi var en paraplyorganisasjon, og da fikk vi alltid høre nei. Vi er en del av Frivillighet Norge, vi er en del av Røde Kors, vi er en del av Nasjonalforeningen. Vi har paraplyorganisasjoner. Men i en kommune så kan vi være tre. Vi kan være rota for å gjøre hverandre gode, slik at vi kan få det treet til å vokse med enda flere blader. Og det synes jeg et veldig godt bilde på hvordan man kan jobbe i en kommune for nettopp å få til et samordning blant frivilligheten. Man må slutte å tro at man skal være en paraply. Man må bli et tre og en rot som gjørsler og sår, slik at man kan få alle til å være med. Mm. Veldig fint. Jeg må bare si et stikkord som jeg synes det var veldig fint. Jeg tror at når vi snakker også om folkehelse her, en av de viktigste medisinene for folks helse og for vår helse som folk, det er rett og slett anerkjennelse. Det å anerkjenne den enkelte og anerkjenne hva vi som grupper gjør rundt som forskjellige, med ulike utgangspunkt, med ulike visjoner og ulike interesser. Men anerkjenne det som et bidrag, som noe som verdifullt, som noe som har sitt eget bidrag. Da det mye lettere å nå fram til enten det metaforen om en rot eller hva det som gjør at vi kan samarbeide. Men jeg tror det helt grunnleggende å starte der. Du vil ha en kommentar? Ja, altså, dette et typisk eksempel på at samfunnet vårt forandrer seg, det går videre, og det positive mennesker som har lyst til å gjøre noe, litt annerledes enn den paraplyen og den A4-saken. Det akkurat det samme vi opplever i idretten. Idretten må erkjenne at de brukte sin tid på å kunne akseptere og fordøye at det etter hvert ble noe som heter egenorganisert idrett.
altså ikke organisert under den tradisjonelle biten. Vi gjør hva vi kan nå for å legge forholdene til rette for den egenorganiserte. Det ikke alle som liker det, men det nettopp dette at samfunnet forandrer seg, og det må vi rette oss etter så lenge det positive mennesker, med positive krefter som har lyst til å gjøre noe for samfunnet sitt. Perfekt. Jeg vil bare henge med på den, Elisabeth Dahl Hansen fra Oslo Røde Kors. Veldig mye bra som jeg sagt da, men det som du før meg sa, samarbeid gjelder ikke bare kommunen og frivillig sektor, men det gjelder frivillig sektor seg imellom. For det jeg lærte for 10 år siden jeg kom inn I Røde Kors, det var Eva Kahn sa, hvem vi til for? Og det må vi få litt fokus på med alt det bra som skjer I frivillig sektor rundt om I landet, med at vi jobber med et mål. For min del så det kvinnehelse og oppvekstvilkår, og da jeg helt avhengig av å jobbe med de andre gode organisasjonene I Oslo by, for at det skal bli best mulig by for de å bo I. Og jeg vil si noe annet også, som jeg sagt med samarbeid om lokasjon, at Røde Kors har god erfaring nettopp med det med kommunene og frivillig sektor, med Deichmanske bibliotek nå, hvor vi har norsk trening, og det stort potensial å tenke sånn samarbeid fremover. Så jeg gleder meg, og takk for en veldig inspirerende dag. Jeg heter fortsatt Gisle Lunde, nå kommer jeg fra Telemark, Norge I miniatyr. I Telemark har vi 17 frivillige sentraler, og jeg nettverksleder for de 17, og har vært med å starte 4 av de sentralene. For en 3 års tid siden satt vi sammen med Røde Kors og Kirkens SOS og et par andre, og skulle gjøre en høringsuttalelse til ny folkehelseplan. Og så fant vi ut hvorfor ikke skrive den sammen. Og det ble starten på det som I dag heter Forum for frivillighet og folkehelse. Eller kanskje forum for frivillighet og folkehelse og kultur og sang og musikk og mye annet rart som vi kan også finne på. Kanskje bare forum for frivillighet, vi vet ikke. Men etter 3 år så har vi funnet en form for å koordinere oss og stimulere hverandre. Stimulere til frivillighetssamarbeid mellom organisasjonene, kunnskap, men også stimulere til frivillighetssamarbeid mellom frivilligheten og det offentlige på fylkesnivå. Og så ønsker vi at dette skal bli en modell som også kan komme ned I kommunene. Der møter vi utfordringen. Fordi kommunene, de sitter jo og skal tenke lokalt. Og ofte så ser vi at faktisk frivillighet Norge, Norges frivillige sentraler, nei, inn I Oslo, de får holde på med sitt, vi finner løsningene her. Og der tror vi at fylkeskommunene nemlig nøkkelen nå I denne fasen. Og spørsmålet om det andre fylkeskommuner eller større kommuner som har etablert noe tilsvarende. Vi ønsker å utvikle modellen for Forum for frivillighet, og ønsker å spare med andre fylker og kommuner I Norge på det. Jeg fikk så lyst til å, og fordi det var så godt dette her med at det et mål, ikke sant, som skal gjøres, og det henger også på frivillighetens særskilte preg, at det ikke hovedpoenget at det vi som gjør det. Og hvis jeg får lov til å skryte bittelitt av min gamle organisasjon, Kirkens Bymisjon I Oslo, som har en visjon som heter at mennesker I byen erfarer respekt, rettferdighet og omsorg. Og det som jeg likte så veldig godt med den visjonen, som var formulert før min tid, det var at det ikke står ikke Kirkens Bymisjon skaper rettferdighet, respekt og omsorg, men at mennesker erfarer det. Og da var vi alltid nøye med å understreke om kommunen gjør det, om Røde Kors gjør det, hvem som nå gjør det, at den erfaringen oppstår, så vårt mål oppnådd. Og det tenker jeg en frivillig felles innsats også. Ja, jeg frivillighetskoordinator I Holmestrand kommune, og har vært nå en del av store prosjekter som veldig knyttet til utvikling av samarbeidsrutiner og strategier med frivillig sektor. Jeg har vært gjennom hele Vestfoldfylket, har vært I Asker, har vært I Drammen, og har snakket med både frivillighetskoordinatorer her og der, men også med personer som samarbeider med frivilligheten. Og det virker som også utifra det jeg har lest fra andre steder, at kommune-Norge har blitt mer og mer positive til dette samarbeidet med frivilligheten. Ved å, nettopp det å ansette blant annet frivillighetskoordinatorer lokalt. Det jeg kunne tenke meg da, at du som representerer frivillighets-Norge, kunne du gi noen direkte og spesifikke tips til de som har denne stillingen? Fordi at dette med samhandling med frivillig sektor virker for meg som at det en vitenskap som ingen av oss har direkte svar på. Hva ville du sagt en riktig strategi for å sette I gang gode prosjektideene som har folkehelseperspektivet I en enden,
og mobilisering og fiksativitet den andre. Mm. Ja, det åpner jo opp for en hel ettermiddag selvfølgelig, men et sted å begynne jo disse 10 frivillighetspolitiske budene som ligger bak der på denne papparket der bak, som veldig gode sånne kort varianter, og det ikke min fagbakgrunn som har gjort at det 10 bud her, men jeg synes jo det funker bra. Kjenn frivilligheten i kommunen din, vedta en frivillighetspolitikk, tverrsektoriell, som det heter litt byråkratisk, anerkjenn frivillighetens egenverdi, forenkling gir mer frivillighet, tilrettelegg for frivillighetens egenutvikling, skap dialog med frivillighet, anerkjenn og støtt opp om frivillighetens merverdi, ikke bare egenverdi, men merverdi, alt det tillegg man får ut av det. Gi frie midler, det har vi snakket en god del om her i dag, det viktig. Ikke konkurrer med frivilligheten. Et litt kilent punkt, litt vanskelig noen ganger, men viktig punkt å huske på. Og dette med å skape forutsigbarhet for frivilligheten. Disse 10 årene jo fantastisk i det prosjektet som kommer nå, eller dette programmet. Dette jo overordnet, og man kan begynne så å si på hvert av dem, og så helt konkret for en frivillighetskoordinator må jo ta tak i hvor er det vi skal begynne her. Men jeg tror det gode sånne rettesnorer. Vær så god. Ja, jeg har fått ord igjen da. Nå kommer jeg sikkert ærte på meg hele salen, men det får la gå. Vi skulle liksom snakke om folkehelse. Og så legger jeg merke til at det veldig lite brukerorganisasjoner som i panelet. Og en av de tingene, altså vår målgruppe jo liksom vi blir jo veldig stakkarsliggjort. Og det noe vi i vår organisasjon liksom får piggene ut mot, det den stakkarsliggjøringen, og det litt for mye. Når jeg går på konferanser og sånn, så hører jeg veldig mye om at mange skal liksom dra omsorg for, og man tenker om og sånn, men det lite, og det veldig lite av det å skyve de som faktisk representerer de sårbare gruppene fram, de som faktisk sårbare grupper, at man stiller seg selv litt som en sånn ressursperson foran, men man burde heller stelle seg litt i bakgrunnen og så heller gjøre de sårbare menneskene og gruppene gode. Ja, det var det jeg skal si. Frode, vil du... Ja, jeg skal ikke påta meg ansvaret for å svare for hele frivilligheten, for den utrolig mangfoldig, men hvis vi ser idretten, som tross alt den største folkeaksjonen i Norge, så jobber de hver dag. Hver dag jobber man for den norske folkehelsa. Vi driver en intens kamp mot inaktivitet og sukker. Vi driver en intens informasjonskampanje i forhold til at alle skal få et forhold til annerledesheten. Vi skal jobbe i lag for å unngå den utilstrekkelighetsfølelsen som sender deg ned. Vi hater å høre at hver fjerde 16-åring har debutert hos psykolog uten å ha vært hos oss. Altså, vi jobber for den hele veien. Men frivilligheten skal ikke bli en erstatning for det offentlige, det skal ikke være et supplement, og det må vi ha klart for oss. Men at vi jobber med det, definitivt. Jeg har bare lyst til å støtte veldig det du sier, det veldig viktig, det en påminnelse hele tiden, og det var derfor jeg sa at for folkehelsen så anerkjennelse grunnmedisinen, det betyr myndiggjøring og vilje til å la de som ofte blir andre og tredje person få være første person. Det et slagord som mange har brukt av den type grupper rundt omkring på kloden, og som også gjelder her hjemme. Ingenting om oss, uten oss, for oss. Så det bidrag og bruker medvirkning i bred forstand som skal til. Jeg helt enig med din observasjon. I de fleste kommunale planer og strategier vil du ofte finne begreper og typen myndiggjøring, empowerment. Men min erfaring at offentlig sektor utrolig dårlig på å få det til i praksis. Der har frivilligheten et stort fortrinn, for de møter mennesker som en venn, som på likeverdig, i hvert fall i utgangspunktet, så gjør man ofte det, og det et veldig godt utgangspunkt for å jobbe med myndiggjøring. Offentlig sektor ikke så flinke på det her, generelt sett, vil jeg si.
Jeg har også lyst til å komme med en kommentar. Fordi det jo ikke sånn at selv om vi får problemer eller utfordringer, så mister vi arbeidsevnen eller evnen til å bidra og gjøre noe for andre. Så stakkarsliggjøring, det begrepet du brukte, det tror jeg veldig viktig at vi tør å snakke litt høyt om. For hvordan det vi inviterer inn mennesker? Vi inviterer det jo inn i utgangspunktet fordi alle kan hjelpe noen. Og det kan man uansett. Det hender vi alle trenger tilrettelegging, men vi må ikke glemme at vi blir ikke arbeidsuføre eller ufør knyttet til å gi andre omsorg, selv om vi sliter selv. Så jeg synes det var veldig flott at du påpekte de begrepene og det språket vi omgir oss med, for vi bør tenke oss godt om når vi gjør det. Så det sånn at myndiggjøring, nå snakket du kanskje litt mer om på individnivå, men du kan også snakke om dette på organisasjonsnivå. Hvor mye innflytelse vi villige til å gi til frivillig sektor da, fra det offentlige? Og det jo derfor vi bruker partnerskapsstrategier. Det jo utgangspunktet en strategi for å flytte makt. Og det kjempevanskelig, for når du begynner aktivt og prøver å flytte makt, så det noen som har makt som begynner å protestere og gjøre aktive grep for å hindre at det skjer. Ja, og i denne stadige revisjonen av språket vårt, så har jeg lyst til å melde at jeg synes at måten vi i ferd med å bruke sårbare grupper på, har en uheldig slagside. Vi alle sårbare. Som mennesker vi heldigvis sårbare. Uten sårbarhet, så tenk deg et usårbart menneske, det jammen ikke et godt menneske. Eller det ikke et menneske i det hele tatt. Sårbarheten helt nødvendig for å kunne elske og bli elsket. Punktum. Så mener vi jo selvfølgelig når vi sier det, at det enkelte grupper som på ulike måter mer utsatt for å bli såret. Og såret ikke noen god ting å være. Men jeg tenker at i hvert fall bør vi ha med den ekstra refleksjonen når nå sårbare grupper har fått liksom blitt det nye begrepet for enten det var fattige eller utenfor eller hva det nå Så vi kan i hvert fall bruke mange flere og bedre begreper. Det synes jeg var en ålreit avslutning på denne runden. Da har jeg lyst til å takke hver og en av dere. Tusen takk for at dere har bidratt. Det har vært en veldig spennende dag, synes jeg. Det har kommet mange gode eksempler. Det har vært et stort engasjement fra salen. Tusen takk fordi at dere har bidratt til å gjøre dette til en dialog. Og så vil jeg da si takk for meg, og da det vi som skal gå ned, nesten alle, bortsett fra Sturla. Du skal bli værende litt til. Jeg skal nå få gi disse koppene, skjønner jeg. Først skal du. Hjertelig takk. Takk, takk. Fantastisk. Tusen takk. Og deg, Tove, skal jeg også jeg. Helt til slutt, men du får denne koppen nå først. Så skal Tusen takk. Ja, nå har det vært sagt så mye bra, at på en måte så det jo ikke så mye mer, eller det mye mer å si, og det egentlig like mye opp til dere. Og vi håper at dere blir igjen og mingler og bruker også denne anledningen som en møteplass, en arena til å utveksle all den kompetanse, kunnskap og erfaring, frustrasjon og inspirasjon som finnes mellom disse veggene nå. Men hvis jeg bare til slutt skal liksom prøve å trekke noen tråder og noe av det jeg håper vi tar med oss, noe av det vi har lært, så det i hvert fall tre ting som jeg tror vi tar med, og det kan godt stå under overskriften her, større rom. Og det første stikkordet egentlig flere. Økt deltakelse. Vi kan gjøre utrolig mye godt sammen for folkehelsa, for samfunnet, frivilligheten, kommunene, frivilligheten og det offentlige. Og vi har et potensiale på å gjøre mye mer enn det vi gjør nå. Det langt flere som sier at de gjerne ville bidra frivillig, og som ikke gjør det, som sier at de ikke har blitt spurt, at det derfor de ikke gjør det, eller som sier at de ikke
visste helt eller vet helt hvordan de kan bidra. Frivillig.no, dette et teknisk redskap, godt redskap, som Frivillighet Norge I samarbeid med myndighetene og som hele frivilligheten eier og en del av, kjempegodt redskap på å få med flere. 12 000 interessemeldinger siden vi startet, mer enn 1000 oppdrag, 950 organisasjoner. Dette virker, og det virker til å få inn nye frivillige. 60% av de som har blitt med siden starten der, sier at de ikke hadde vært frivillige siste året. 40% sier at de ikke hadde vært frivillige I det hele tatt før. Og en liten sånn kommentar til det som har vært sagt om den nye frivilligheten, det og det ble heldigvis balansert litt, det ikke bare sånn at den yngre generasjonen ikke gidder å være medlemmer, men bare vil ha, så å si, stønt frivillighet. Det er mange, vi har hørt mange som sier at medlemskap fortsetter å vokse, men formene mangfoldiggjøres. Og tilsvarende rekrutteringsredskap som vi har I frivillig.no I Sverige viser at veldig mange av de som kom nye inn I frivilligheten gjennom det redskapet begynte å jobbe I en organisasjon som de ikke kjente fra før. Etter en stund, nå husker jeg ikke tallet på det, veldig mange I hvert fall ble medlem av den organisasjonen som de hadde blitt som begynt å være frivillige for. Så det en mulighet inn I det der. Så bruk frivillig.no, spre det gode redskapet der, for det virkelig kan gjøre få flere inn I frivilligheten. Og så det dette med større rom, større ansvar, inkludering. Vi har vært innom det nå. Frivilligheten et sted og en arena for en type anerkjennelse, en type invitasjon som det ikke hverken naturlig eller enkelt for hverken næringslivet eller offentligheten å komme med. Og det handler ikke om manglende vilje, det handler bare om at det noe med det helt uinteresserte, fullstendig engasjerte I saken eller det man holder på med, men ikke ut fra en egen interesse I forhold til å invitere andre inn, som frivilligheten kan bidra med. Vi kan ta et større ansvar som dreier seg om inkludering, som dreier seg om å utjevne de sosiale forskjellene som vi vet der og I noen tilfeller økes I samfunnet vårt, og som ikke minst gjelder også utfordringen I møte med et større etnisk og kulturelt mangfold, som vi vet debatter, et klima rundt oss som blir kjøligere, som blir hardere, som blir tøffere, desto mer bruk for frivilligheten og de møteplassene som frivilligheten kan tilby for gjensidig anerkjennelse på tvers av forskjeller. En fantastisk mulighet til å bli kvitt fordommer, det å bli med I frivilligheten. Og det tredje handler litt mer om det som vi også var innom når det gjelder det rent politiske, å bidra til mer og bedre politisk kunnskap, kompetanse og forpliktelse inn mot frivilligheten. Politikken kan ikke skape det den selv helt avhengig av, nemlig tillit. Den kan ikke alene vedta tillit. Den kan ikke skape den sin egen forutsetning uten å se til og være en del av og legge til rette for det frivillige engasjementet som finnes I samfunnet. Frivilligheten bidrar med å skape det som jo vi vet kalles sosial kapital med et litt uheldig økonomisk uttrykk, fordi det handler om noe helt annet enn den økonomien som vi vet det blir mindre av jo flere som deler. Tillit blir det mer av jo flere som deler. Det en helt annen type økonomi, sosial kapital. Den trenger politikerne, og derfor kommunal frivillighetspolitikk. Derfor den anerkjennelsen som politikken kan gi frivilligheten helt avgjørende, ikke bare for frivilligheten, men for politikken selv, for politikerne og for det offentlige selv. Og den må være konkret. Den må ned I detaljene. Ikke detaljene inni organisasjonen, inni frivilligheten, men inni det politiske apparatet rundt. Alt fra lokaler, lagre,
tiltaksplaner, politisk forankring, ledertrening og så videre, koordinering som vi har hørt så mye bra om i dag. Vi i Frivillighet Norge bistår mange kommuner med å gi hjelp til å bli kjent med frivilligheten som der. Vi hørte, var vel Trond Enger som også nevnte det, at det mange politikere som tror frivilligheten, det kan de. Og de kommer mange gode år med frivilligheten, men så glemmer de kanskje at den frivilligheten de kjenner, det akkurat det sporet de selv har gått. Og så blir det mye som blir usynlig. Så det viktig å bli kjent med bredden i frivilligheten, det kan vi hjelpe til med. Vi kan også hjelpe til med å bringe best practices, gode erfaringer, gode tiltak og ideer på hvordan en sånn frivillighetsmelding, frivillighetsplan, frivillighetsplattform kan se ut, og hvordan man kan få en god involvering i prosessen fram mot den, og hvordan den kan virke, som vi også har hørt veldig gode eksempler på her fra scenen i dag. Så ikke minst vi i Frivillighet Norge helt avhengig av de gode samtalene, dialogen, på tvers av roller, på tvers av samfunnsområder og på tvers av frivillighetsområder. Og den dialogen den lever vi på og lever vi av i Frivillighet Norge, og den vil vi gjerne fortsette med å stimulere til. Vi ser fram til fortsettelsen. Legg merke til 12. juni som innspillsdato. Nå skjønte jeg at statssekretæren vel bekreftet den datoen for innspillmøte på den nye frivillighetsmeldingen. Den frivillighetsmeldingen skal vi bidra til. Den må bli best mulig. Den må skape større rom for frivilligheten i hele landet. Og velkommen til neste møteplass for folkehelse, som under Arendalsuka til høsten. Her har vi lokale, her har vi folka fram til klokka 16. Hjertelig velkommen til å bli værende her. Og så har jeg lyst til å få deg opp igjen, Tove. Jeg vet ikke om det en glede eller en skuffelse når hun sier til meg at dette ikke drikkevare, men... Det en glede. Da skal jeg takke deg for en fremragende ledelse av denne dagen. Takk for gode bidrag også innimellom spørsmålene og innimellom introduseringene. Og takk for at du ville være med oss i dag. Hjertelig til lykke med ditt arbeid videre. Tusen takk. Tusen takk. Og vel hjem etter hvert når dere har brukt tida og anledningen her.